Da, mine damer og herrer, var det klart for landskamp. Det er Norge som står på agendaen i dag, og det kan bli spennende. Det er mange som har avskrevet EM-hoppet allerede. Det skal veldig mye til. Da må vi få god hjelp, og vi må vinne med god margin i de stort sett de resterende kampene. Og Georgia er først ut i dag. Kvaradonna, Kvaratskhelia går jeg for. Jeg tror det er sånn du uttaler det. Skal få lov til å bryne seg bort på Ullevål. Men her sitter jeg i sofaen og skal få besøk av ingen ringere, en kompanirekrutt. Nå viser seg å være lojal, men fikk tilbud om å være forreder. Det skal vi snakke mye om. Jon Martin Henriksen, programleder og tidligere sportsanker borte i England. Det er mye man kan snakke om når det kommer til den karen her. Så jeg gleder meg stort til å få besøk av en mann jeg vil kalle en sann hedersmann, rett og slett. Serping med et brennende hjerte for Manchester United. Jobba i den skandinaviske avdelingen til de røde djevler. Så det er mye å snakke om. Det er egentlig bare å slå seg godt i ro, sette bettingbongene og ha trua på Martin Ødegaard. For det er det jeg har i dag. Det her er ikke helt VG-setup, som du ser. Men det... Hæ? Ruller vi nå, liksom? Ja, vi er i gang, vi. Og vi er i gang, ja, da? Ja, vi er i gang, vi. Ja. Vi har gått hele tiden. Ja, vi har rullet og gått, vi. Ja, ja, ja. Kan jeg bare spørre deg et stille spørsmål nå? Ja. Hvordan var Farmen, egentlig? Farmen synes jeg var ekstremt ordentlig. Sånn, nå har jo du vært på kompani, du har vært på foreder. Ja. Og ja, det er vel de linære realityene. Ja. Og jeg er sånn, kompani for meg, aldri i verden. Farmen synes jeg var behagelig. Men det er kanskje fordi at jeg spiser ganske lite og liksom kjenner ikke på den der... Tror du det, men jeg kan også klare meg ganske bra uten min mat. Ja. Eneste at det verste jeg vet er grøt. Og det er det, ja. Og så ja, har jeg sinnssyk pelsdyrallergi. Veldig allergisk mot gress. Ja, da tror jeg du sliter litt. Ja, jeg hadde dæva der inne. Altså, nei, men du har jo Daniel Frank. Han var jo kjempeallergisk mot pels og sånt. Han gikk jo rundt og nøys hele tiden. Og vi hadde 800 katter der inne, så... Nei, jeg tror ikke det, jo, altså, Farmen, godt enn jeg gjør det en dag. Ja. Det virker så, sover så tett og sånn. Ja, altså, det var det jeg var mest stresset over. Fordi, altså, her bor jeg på 38 kvadrat. Ja. Bodde siden jeg flyttet ut som, ja, jeg vet ikke om, jo, jeg hadde rekt å fylle 20. Ja. Og ikke bodd med noen siden. Så dette her har vært hula di lenge. Hula mi. Jeg frykta, jeg må innrømme, Sander, ja, da du sa at jeg skulle under etasjen, ja, at du bodde uten vinduer. Ja. Det var jeg redd for. Nei, dette er en gjennomgående leilighet som, ja, har ikke noe soverom, men den har en sovealkove. Ja, det så jeg med en gang. For det er ikke lov å si det, hvis nok, å si at du har soverom, når det er kun et vindu. Ja, en rømningsvei, på, ja, en måte. Så, men jeg skjønner det, og det er veldig sånn der standard greie når jeg sier, ja, du skal ned. Du, men har du elva da rett ut? Elva, det må gå bort og kikke. Fan, det kan, ja, det. Fordi, men hender det da? Når hans herre, ja, da var det høyt vann. Da jeg flyttet til Oslo i, når var det? 2012? Ja, fordi du er Østfolds store sønn. Ja, men jeg kom fra England. Ja, stemmer. Ja, for jeg hadde bodd 3 år i England. Og så skulle jeg til å flytte til Oslo. Mm. Og da flyttet jeg til Sandaker i en leilighet. Og så hadde jeg noen forspill og noen greier. Så opp på noen Premier League. Mm. Og så skulle kompisen min lade telefonen sin, så han drar ut en stikkontakt. Det, ja, er stikkontakten til kjøleskapet. Oi, ok. Og så setter vi inn kontakten. Da viser det at da er kjøleskapet kaputt. Ok. Ja. Og dette var på vinteren. Så da tenkte jeg at dette går bra. Jeg er single, jeg jobber masse kveld, ja, ute og reiser. Dette er ikke så jævla farlig. Ja. Så jeg hang pilsen ut av vinduet. Og så tenkte jeg etter hvert, det er jo kjekt å ha kjøleskap. Ja. Jeg fiksa ikke kjøleskapet før juli. Så du gikk? Over et halvt år, eller rundt et halvt år uten kjøleskap. Er du å anbefale? Nei, nei. Men det funka veldig. Men det tenkte jeg, jeg hadde aldri fått det igjen hvis jeg bodde her, for da hadde jeg bare hivet en pose ut av vinduet i elva. Det er et veldig godt poeng. Pappa kødder alltid med det. Har du fått noen fisk nå? Har du, ja, fått noen fisk nå? Jeg må jo prøve å fiske. Du må prøve. Det er jo kont. Og det er akkurat det. Jeg kan bare sette opp kamera der, sitte og fiske. Ja, ja. Det er innertid av en video da. Og så hva tenkte jeg på nå? Jo, men jeg må fullføre kjøleskapshistorien. Mm. Det viser seg at jeg fikk en reparatør på døra. Ja. Og så var det bare en sånn bitteliten lyspære som skulle byttes, som kostet 79 kroner. Okay. Jeg kunne gjort det selv. Altså, det var ikke noe mer kaputt enn det. Så jeg kunne egentlig bare... Det var en lyspære, ja, du så på? Ja, som hvis noen hadde noe å si for strømmen for øvrig. Altså, det virka ikke, liksom. Og altså, men, det var en seriekobling som, ja, hadde gått til helvete. Men det, ja, var bare å sette inn en ny pære, og så var alt good. Ok. Ja.
Det så, var fluer og sånn nede I fryseren. Men det litt sånn tiltak. Jeg kjenner på det også. Bare sånn, hvis jeg sliter med noe, så ringer jeg pappa. Så jeg prøver å troubleshoot kjærlig. Ja, men det ingen I min familie som handy på noen nivå. Så vi må alltid tilkalle folk da. Ja, ok, så profesjonelle folk. Ja, ja, profesjonelle. De det sånne som som holder samfunnet I gang. Ja. Folk I arbeid. Men det synes jeg fint, jeg. Jeg litt samme der. Jeg kan jo kaste ut at jeg har en prediction. Jeg hadde jo prediction på Arsenal United sist helg. Ja. Den var spot on. Det var det, ja. 3-1 sa jeg. Rashford scorer først, comeback etterpå. Hva du kan. Så får vi se om jeg gjør det samme denne gangen her. Jeg har gått for en kupong på Martin Ødegaard skårer og får assist. Og Martin Ødegaard skårer på frispark. Så jeg går for 2-0 Norge. Ja, ok. Men jeg så jo en del bortsupportere på veien her. Ja. På vei ned. Siden de, jeg bor jo altså, noen hundre meter fra Ullevål stadion. Ja. Og de så jo ikke ut som de skulle lage bråk. Men de, var, de jo litt skumle. Ja. Men dette bør gå, altså herregud, dette bør gå. Men samtidig så det sånn, jeg, som nevnt innledningsvis, jeg var jo på farmen under forrige landslagspause, og da kom jeg tilbake og se at Skottland har slått Norge. Ja. Det ser jo bekmørt ut nå, uavhengig om den her går men dere hadde null telefoner, det. Null telefon, ja. Null? Ja, eller du kunne ringe hjem en gang I uka hvis det var et eller annet business, men jeg ville ikke. Ok, fordi, ja, ja, men jeg jo sleit med det på kompani, for vi hadde telefontid. Ja. Det var hver... Var det, ja. Vi fikk etter rekruttperioden Så var vi etter en uke 8-9 dager eller sånn Så fikk vi en gang til før jeg dro hjem For å få dere litt inn I zonen og, ja. Ja. Og jeg skulle ønske at vi ikke hadde telefon I det hele tatt, ja. Men det, jeg helt enig Fordi jeg ville ikke For da fikk jeg lyst til å dra hjem ja. For da, nå hva faen skal jeg være her for ja, ja. Det jo et liv på utsiden ja. Jeg begynte å slite med motivasjonen Da jeg begynte å ringe hjem jeg. Ja, men den ser jeg Men du var far på det tidspunktet Ja da, jo, absolutt ja. Så holder vi kjeft under jeg velsker, eller? Det gjør du akkurat som du vil, men du sitter ikke med drakt en gang så... Nei, det kan skal vi ta det med en gang For du sendte meg en melding I går, ja. Tar du med en drakt? Ja Det mulig at dette brandfakkel da, I dette Dette nei, men, brandfakkel det, la meg først komme med hvorfor jeg tror at du ikke har drakt Ja Fordi å støtte klubber som allerede tjener så mye penger, det ikke noe for deg Nei Jeg synes voksne folk I fotballdrakt Harry Så det for deg, uff, ja, litt. Du jo helvete du Ja, men jeg tror det har noe med bakgrunnen min å gjøre Ok Fordi jeg begynte jo veldig tidlig I ung alder å reise mye til England Ja Og så flyttet jeg til England som 19-åring for å bare følge United liksom Det helt dyrt Og da kom jeg opp inn I et miljø som, og da så jeg liksom alt, altså hjemme borte I Europa, overalt Og da Blir du en del av en gjeng Og de klær seg jo ikke I farger eller noen ting Nei. Så ble jeg veldig sånn Sortkledd fyr som Og du hadde aldri på deg fotballdrakt På noen av kampene? Nei Og du eier ikke en fotballdrakt? Nei Det helt vilt Jeg gjorde jo det frem til jeg var sånn Konfirmant Ja, ok Så du har noen sånn fra barndom ja, ja, men jeg har ikke kjøpt Fotballdrakt, nei Men sånn Jeg skal kjøpe til sønn Min eldste sønn nå Han blir 5 ja. Han skal få United-drakt nå snart Ok For han må jeg Men det for å omskole igjen Det ikke for Rett og slett for å gjøre han litt interessert For ja. At han bekymringsverdig Veldig litt interessert I fotball Men blir det Project Holland på han liksom? Eller? Nei, du vil bare få han interessert ja, han skal være interessert I United ja. Ja Sånn at han og jeg Og min Jeg har jo to sønner da Men han andre jo bare to Så det litt tidlig ja. Men han sier at liker å løpe etter en ball Ja, ok Ellers han har null interesse Altså null Det mareritt om han blir skikkelig håndballinteressert? Nei, det greit, det helt I orden Men jeg orker ikke jeg kunne ikke, jeg hadde ikke fiksa noen sånne City-greier og sånn Nei Jeg jo ikke, jeg liker jo Braut liksom Jeg synes jeg stas med Braut Men jeg håper jo ikke at han skårer mye mål for City Nei, jeg kjente I fjor at det var gøy Nå jeg lei Ja Kan jeg si noe syk? Altså, ja. du jo, sånn, jo mer, jo bedre Ja, altså, jeg sliter så jævlig med Arteta jeg Hvorfor det? Jeg hater hårfestet hans For han for, han for pen? Oppsynet hans Ok Jeg synes han så karikert Men det fordi så, han også gjør det bra? Ja, litt ja. Og så synes jeg det et eller annet mer ja, men, det noe mer avslappende for meg at City vinner Og så tror jeg det handler om et missunnelse For jeg skulle ønske at United var der Arsenal var Ja Men de var nesten Jeg hadde jo en brandfakkel for ikke så alt for lenge siden Og jeg mener jo at Solskjær fortsatt hadde hatt jobben Om ikke Ronaldo kom til United Det kan godt hende ja. Og det der var
For United var gode under Solskjær I en god periode. Ja, ja, absolutt. Jeg tror samtidig at han ikke hadde klart å ta United så veldig mye lenger enn han fikk den andre plassen. Ja. Og hadde han vunnet den der Europa-liga-finalen, så tror han fortsatt hadde vært der. Men det Ronaldo-greiene var forferdelig. Ja, det var helt... Man ser jo det første Ten Hag gjør. Men jeg må innrømme at jeg fikk benneren akkurat den dagen det skjedde. Det gjorde jeg jo. Ja, ja. Da fikk liksom verden... det var litt som å sjekke opp at endelig hun dama du var så forelsket på videregående plutselig ville ha deg på en måte. Følte deg tilbake på Instagram. Ja, plutselig. Altså, yes! Og så bare sånn, å nei du. Dette var det bare trøbbel det. Ja, ja. Det jeg drømte om, det var ikke noe liksom. Dette var ikke ekte kjærlighet. Nei, altså misforstå meg rett, Ronaldo var ikke dritt for United, men han ble større enn klubben i den perioden der. Fy faen for mye møkka folk der I United nå. Er det Nei, men jeg helt enig. Altså jeg skal altså, etter hvert kjøre borte, sånn da. Keep, sell or loan på det. Ja, det fint. Og den tror jeg kan bli spicy for når jeg så gjennom den lista. Det en god del dratetryner der, Ja, dratetryner. Men klart, det tar liksom ikke slutt heller da. For Ten Hag, stakkar, ikke Greenwood, så det Ronaldo, så det Antony nå, liksom. Og så satte vi, hadde invitert dem en annen pedo på matchen år nylig. Gjorde det? En som hadde trent kvinnelaget, som de ikke hadde fått med seg, hadde blitt dømt for. Åh, jo, han jo, ja, stemmer det. Han god gutten hadde invitert på match. Nei, men det hyggelig det. Det er bare å invitere alle seriemordere og få det inn på det. Ja, drømmenes teater der, altså. For grisegutter. Men nå vi I gang her. Hva tenker du om kampen da? Score prediction? Er du inne på score predictions, eller det også en... Nei, det kan jeg jo... Jeg vet hva, jeg tipper 4-0 Norge I dag. 4-0? Ja, jeg har litt trua, jeg. Ja, sist match... Og husk bare, jeg er ute av huset, fått øl, se på match. Dette her bare velstand. Men det jo også greit å... Skal jeg si hjemme, jeg skal på jobb. Ja, det skal du faktisk. Ja, jobb, jeg skal ned til... Dette branding, da. Jeg skal ned til Randulla og jobbe igjen, da. Men det det som veldig vanskelig for min del å si også. Det sånn, hvis jeg ikke med gutta på et eller annet og sier sånn, jeg skal jobbe. Ja, du jobber jo ikke. Nei. Men det jo det jeg må gjøre for å overleve, da. Ja. Drikke pils og se på fotball. Men hva en dag for deg, liksom? En dag for meg meget sittestillende. Ja. Så det er her. Preppe for enten podcast eller lage videoer, streame. Men hvor mye reklame gjør du? Ja, jeg har gjort mye opp igjennom. Ja. Så jeg har hatt noen gode langvarige. Sånn Bama jobbet jeg lenge med. Nå har jeg gått til cola. Så. Nå har du gått til cola. Cola godt, det. Cola veldig godt. Ja, ja. Og så var jeg jo I samme Telenor-kampanje som Martin Ødegaard back in the days. Ja, ja. Så det liksom det nærmeste jeg har vært. Men det, og det støtter jeg deg veldig I da. Sånn, jeg jo kan godt gjøre kommersielle ting, men jeg vil at det skal være langvarig over tid. Ja, det ikke noe sånn pro-whitening. Nei. Jeg kunne selvfølgelig, altså, jeg får tilbud om å reklamere for alt for analkuler til hva enn. Ja, det spennende. Men kondomeriet jo så godt inne I alle andre sektorer I VG nå så, Godt inne, ja, bokstavlig talt Apropos, nå blir det VG på veggen her Hva sa du nå? Nei, det VG, ja Heisan Bedriften sponsor For du har vært nå I VG siden 20... Fy faen, lenge 2013, tror jeg 12-13 Og før det, for det jo det Det jo ekstremt mange som kjenner deg for sportsklubben nå Ja Men du... Har jo din origin story I fotballverden Ja, og det tror jeg mange ikke vet da Fordi det jo egentlig det Jeg hadde aldri vært her hos deg nå hvis ikke det var fotball Nei Så jeg jo egentlig journalist Uten at jeg har papirer på at jeg det Jeg har ikke noe utdannet Nei, fordi du bare hoppet rett ut, tror du Ja, jeg dro rett fra videregående til England Men hvordan var den overgangen der? Det jo litt som å være sånn der ungkalv med meget stort talent Gå til en stor klubb I England du flyr jo som 19-åring over til England Og bor der og Husker jeg var ikke noe redd Ingenting? Ikke noe synes bare var fett Det sjukt Men jeg drev og Jeg har blitt mye mer puslete med året Ja Men jeg var sånn at Jeg jobbet I lokalavisa I Sarpsborg Ja Og jobbet med fotball og sånn der Og hockey Hockey også? Ja, Sparta vet du Sparta hockey Så det derfor du går overens med både Mats Hansen og Erik Folstad? Ja. Det en fot I begge leire. Ja, jeg har full kontroll. Ja. Jeg vet du, jeg dekket hockey I 3 år uten å kunne regla helt. Oi! Det rått. Ja, sånn, det icinga? Ja, det sikkert det. Litt som å drive fotballjournalistikk uten å vite hva offside der. Ja, på sett og vis. Ja. Og så begynte jeg å skrive for United-supporteren. Ja. For jeg kjenner han redaktøren, for han også fra Sarpsborg. Ok. Og da begynte jeg å skrive sånn frivillig for de
gratis uten å tenne spaltist ja, eller, nei, da skrev jeg bare sånn div saker og intervjuet litt folk og sånn ja. Og så bare sa jeg at, han, at jeg har så sykt lyst til å bare dra til England og dekke United liksom, eller bare jobbe United og følge United overalt ja. Og da fikk jeg faktisk jobb av de. Og så kjøpte de, de supportgruppen er jo veldig svær ja. Så de kjøpte en leilighet i Manchester, midt i Manchester sentrum. Helt ny leilighet på så, sånn 100 kvadrat. Så det var med United du dro til England først ja, med? Ja, ja, ja. For du ble jo senere ja. Programleder uten... Ja, sånn ja, Premier League, ja, Premier League report, ja. Report for TV2. Så det fikk jeg fordi at jeg hadde 2 år i England med United. Aha, så også, du ble headhuntet av TV2 fordi du TV2. Var ja, der? Ja, og da flyttet jeg til London da. Ja, ok. For TV2. Og før det så var du leilighet i Manchester. Ja, ja. Hva synes du om Manchester? Jeg synes, de har vært der nå 2-3 ganger. Jeg jo veldig glad i Manchester ja, jeg synes det en det minner meg om Danmark. Ja, eller det en helt, som jeg pleier å si, en helt, det en fin engelsk by. Det en helt ordentlig engelsk by. Det mye dritt i England altså. Ja. Fy fader jeg har vært. Jeg blir svimmel av London. Jeg kjenner jeg at jeg elsker London. Ja, du gjør det. Oh. Jeg synes den alt for stor. Da, da blir jeg stresset. Åh, nei, nei, nei. Men du må holde deg til steder. Og så bare være der. Ja, ikke styre så mye rundt. Nei. Da blir det North. Ja, det blir jo det for deg. Jeg bodde i Fulham da. Og du gjorde det? Hele øye. Så jeg så fra Do, ja. Leiligheten min, så så jeg Stamford Bridge. Oi! Og så fra stua mi, så så jeg rett ned på Craven Cottage. Så du var høyt oppe i systemet, man? Ja, da, veldig, jeg hadde ikke råd til å bo der i det hele Nei. Tatt. Så det var jo et eventyr. Men jeg var aldri i den leiligheten da, for jeg dro bare og så på kamper. Ja, for det første året du var i England da, hvor mange Premier League-kamper var det du var på totalt sett, tror du? I den, da jeg så United ja. Alle du var på absolutt alle United-kamper? Minus, jeg var på alle. Jeg hadde et mål den sesongen var ja. På Og det var absolutt. Hvilken sesong? 09-10-sesongen 09-10, ja. Var det brassparket i Rooney-sesongen? Nei, det var sesongen Ja. Tenk på men 9-10, det ble Liga-køppen? Nei, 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 det ble det ikke, vant Liga-køppen Nesten da Det var Michael Owen på overtid mot Manchester City, husker du den? Åja, oh, jo, det var den sesongen. Rakk du også være der Aguero QPR? Der var jeg for TV2. Var du på Etihad da? Hva gikk gjennom hodet til Jon Martin Henriksen da? Den var tøff. Jeg mener, altså, det var og det er ikke noe problem for meg å gå på fotballkamp og, eller sånn det var før da, og dekke det og som United-fan. Altså, nei. Du tenker ikke på det da. Akkurat som Øyvind Alsaker som kommenterer den matchen her nå på TV2. Ja. Han er jo Liverpool-fan, mm. Men er jo for meg i hvert fall Norges soleklart beste kommentator. Ja. Og jeg synes jeg tenker ikke over katastrofen som inntreffer livet mitt. Nei. Når jeg er altså når det skjer. Fordi du var, eller måtte være objektiv. Du, ja, var, ikke, du var ikke United. Nei, da var jeg på jobb på TV2 ja. Og det gikk helt fint. Helt til pressekonferansen etter kampen ja. For da kommer Roberto Mancini og Vincent Kompany inn mm. Og deler ut champagne til alle journalister for å skåle over at City vinner ligagull. Og da var du med på skåle. Da kjente jeg det, at nå vil jeg dra. Og du hevet glasset? Nei, da lot jeg bare glasset stå. Så skal vi skåle for det i ettertid? Nå kan jeg skåle, ja. Det var fint, jeg har kommet over til henne da. Jeg var jo med på en historisk begivenhet. Ja, ja, det er helt bare så det jeg har sagt. Men så kommer Øyvind av Alsaker og sier til meg etterpå, nå går vi ut og feirer at sesongen er over liksom. Mm. Da var jeg bare sånn, ikke faen. Ja, da var det rett hjem og grine. Da tok jeg toget tilbake til London. Jeg hadde et hotell i Manchester og var sånn, jeg gidder ikke, jeg drar. Mm. Tok toget. Så det var det siste ord for TV2 var den matchen. City QPR. Var det fordi du kjente på at nå gidder jeg ikke lenger være objektiv? Eller? Nei, jeg ville hjem. Jeg var så drittlei å bo i England. Ja. jeg hadde sånn, å fy fader er det jeg bor i England. Ja. Så da fikk jeg jobb i VG da. Så da dro jeg hjem. Og da var det jo fotballkjør fortsatt. For ja. Det som er med VG, det jeg sliter med å henge med på, er jo rebranding av de ulike tingene. For det... Ja. Du startet jo i fotball med Jamel Rake og Bernd Hulsker. Ja, helt riktig. Og fotball nå, er det enkel servering? Ja, helt riktig. Ja, det er det. Så ja. Hvis du går inn i katalogen til enkel servering og begynner fra start, ja. så er det deg. Så er det meg og Hulsker og Rake. Så det er dere som egentlig er enkel servering? Ja, eller vi er starten, ja. Og så har de utviklet det, må du kunne si. Og vi hadde jo jævlig gøy, kanskje det jeg har sagt. Men jeg var liksom ansatt på sporten, men så ble jeg flyttet til VGTV 2014-15 eller noe sånt ja. Og siden det har jeg liksom bare jobbet med tull.
Men jeg holdt på med landslaget en del år for det. Da, reiste, ja. da lagde vi bare sånn tulleting med landslaget. Men tulleting jo det gøyeste. Ja, ja, kjempegøy. Så, jeg holdt på hele, var det? Da Høgmo var ferdig som landslagssjef. Ja, stemmer. Da var vel jeg, slutta vel jeg cirka med landslaget, tror jeg. Ja, ok. Så jeg rakk blant annet to ture til Aserbajdsjan. Det jo helt rått. Det ganske sykt. Aserbajdsjan, hvor det... Det ligger Det jævlig langt, det ligger rett ved alle land du ikke vil besøke det over Det mange sånne Det langt ut i Asia, det ikke det? Ja, det langt til helvete av gårde Flyturen tok 6-7 timer, eller? Åh, det følte at du skulle være enda lengre Jeg husker ikke jeg nå Nei Selv jeg har vært Du bare sov gjennom hele Nei, jeg sover aldri på fly Og du gjør ikke det? Ikke flyskrek eller noen ting Jeg liker godt å fly Jeg klarer ikke Jeg må ligge Dunkte på et par melatonintabletter Ja, jeg burde gjort det Men det som gøy med Aserbajdsjan Dette nå trekker vi det ut her ja. Men vi har jo god tid Det sånn vi liker ja, ja. Å gjøre her Det som jævlig rart med Aserbajdsjan Det jo diktatur ja. Så du lander på en helt sjukt pornoflyplass okay. Som ordentlig bøs Med fliser og alt på stell Og så kommer du inn Så ser du noen helt Kjører du ut der Så ser du litt ville skyskrapere ja. Ser liksom bare sånn Wow Og så bare fortalte han guiden vi har Men bare så dere vet det er ikke noe vi bygger Det bare nesten isopor Altså det skal bare se En overfladisk stat rett og slett Ja, ja fordi ja. De vil bare at alle som kommer dit skal, bare i Baku ja. Ikke utenfor, bare inne i kjernen ja. Der det dyre, bare dyre biler Helt sinnssyke hoteller Det sykeste hotellet jeg har bodd på noen gang er i Aserbajdsjan ja. Oi, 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 no, nei, nei, nei Nei, nå det alt for mange i feltet her Ja, ja Så viser det seg, men en gang vi skulle på landslagstrening utenfor byen, og der var det sånn tønner som brenner, og det så helt jævlig ut. Så det bare et fasadeland. Ja. Oi, dæven, det er Men jeg ser jo for meg. Det diktaturer, sånn Nordkorea også, innbyr meg at det litt sånn samme greie. Men det han jævlen i Baku, som jeg faktisk må hylle han for, han ville ikke være på samme tidszone som var i Russland. Okay. Så han bare stilte klokka permanent. Hæ? Da du diktator da Ja, sånn. Det rått ja, bare sånn, vet du hva? Jeg vil ikke ha Jeg vil ha eget klokkeslett her Så det tre timers forskjell fra Norge og sånn Før var det to Sånn som det var i Russland Så, men resten av Aserbajdsjan lever etter det klokkeslettet de også da ja, ja, ja Så han bare bestemte seg for en dag At nå vil jeg bytte klokkeslett her i landet Og da gjorde han det Men samtidig Jeg liker akkurat det Det kan jeg hylle Noe sånt ja. Kunne jeg gjort også ja. Som diktator Er du diktator så er du diktator ja, ja. Da kan du tweake litt på det Du må på en måte bruke den makten din så, Men du trenger ikke å Du kan si sånn Jeg har vært i Baku ja. Jeg har tatt meg det mm. Du trenger ikke å dra dit Nei, jeg vil aldri dra til Baku For der jeg bare dårlig minne fra Arsenal som tapte Europa-liga-finalen Stemmer det Det var den første gangen jeg var der mm. Med Norge Så spilte de på en stadion utenfor byen Og da hadde alle hadde spilt Norge hvite drakter Så alle draktene var grønne etterpå okay. Det var fordi de hadde spraylakert gresset Så de skulle se grønt For banen var så dritt Ja, ja Oi Men kamp 2 Da var på den Olympiastadion Ja, stemmer Det var da Høgmo messa sånn om at det var smooth hjemreise Etter å ha tapt i altså, ja. Ja, det var den Så nei da Jeg fikk følge hele den Høgmo-epoken Og det var jo mye dritt da Ja, for etter Høgmo så var det vel Lagerbæk, Lagerbæk. Og så er det nå Solbakken Ja, ja Lagerbæk sånn da hadde jeg forlatt Den bransjen Hva tenker du om det prosjektet her da? Har du trua på noe deltakelse i noe mesterskap fremover? Det jo det nei, evige håpet om Nations League da ja. Men Hvis ikke Ståle får det til Så tror du ikke noen Nei, hvem faen skal få det da? Jeg har jo Få en reka Ja, det er det ja. Fordi Reka jo venn av meg ja. I den grad sitter Reka å ha venner Eller sånn jeg, vet du hva, det tør jeg å si at Jo, han kunne Jeg hadde bedt Kjetil Rekdal i bursdagen min Du hadde det, ja? Ja, ja. Det hadde jeg gjort Håpet han hadde kommet ja, til å være arbeidsløs Så nå har han jo tid så bare Rekdal ble tvingt til å være med på et sånt YouTube-program Jeg hadde for et par år tilbake igjen Av kidsa sine ja. Han ignorerte første mail og melding og hele pakka ja. Og så var det kidsa hans Som la inn det siste slaget ja. Og da måtte han stille Ja, ja. Så det min erfaring med Reka det Og han veldig snill Han en jævla raring, ja. Kanskje det jeg har sagt Men jeg veldig glad i den Ja, men den ser jeg Så jeg tror sånn Matchcoach Landslagssjef kunne han vært Perfekt det Det liksom litt det med at alle vet hva han har gjort For det norske landslaget også. Han den eneste som liksom har
et ikonisk øyeblikk ja, ja. For Norge, vil jeg si. Altså du kan si sånn ja, Nei. Klepp som skårer for Portugal er vel nummer to for, ja. For meg. Ja. Ja. Han ja, det, og det øyeblikket, det undervurderer man litt. Fordi da vi hadde de fotballpodcastene ja. Så hadde vi mye liveshow rundt omkring på, og vi fylte jo Rockefeller et par ganger og sånn, med Reka da. Og ja, for vi, det her er jo et vant konsept for din del. Du har gjort masse av det her, du. På, sånn som vi sitter ja, nå sånn her, ja. Jeg har jo vært nesten på å oppfinne dette konseptet. Ja, det er akkurat det. Det å sitte og se på at andre ser på at du ser på fotball. Ja. Gjort masse. Det er det. Og det har dette. Først tatt av på internasjonal basis. Sånn si under pandemien da. Ja, ikke for å skryte, sånn her kan jeg sitte lenge. Ja. Dette synes ikke jeg er vanskelig. Nei. Så men da ser vi på enda en kamp etterpå. Ja. Vi sitter først er i gang. Døgnet vi nå. Men da merker du når Rekdal, og du viser det Norge-Brasil-greiene. Ja. Da folk, sitter ikke noe. Og folk sitter sånn tente lys. Ja. De blir ikke lei liksom. Det blir ikke han heller. Men det er det, han har så mange syke historier rundt alt av ja. For det var liksom en annen tid der man ikke fikk innblikk i absolutt alt. Nei, det er helt riktig. Og han er Men er Rekdal din all time norske favoritt i fotballen, eller er det Ole Gunnar Solskjær? For du har jo skrevet bok om gutten. Du intervjuet han som 20-åring. Jeg har hatt masse med han å gjøre. Men er dere, dere er ikke så langt fra hverandre, er det det? I alder? Ja. Jo, faen, han er jo 85 eller noe? Han? Ja. Han er jo 70. Han er 70 på 70-tallet? Han er 50 70-tallet. År ja, det er et bilde av deg som intervjueren. Ja, ja. Og da ser han yngre ut. Ja, og jeg har sett ut som jeg har vært 40 år i 20 år. Hvor lenge har du hatt skjegget? Jeg? Ja. Jeg har hatt permanent skjegg siden 2015 kanskje. Ja, ok. Jeg gruer meg så jævlig til november. Fordi da kjører du full on. Nei, da er det episode 200 av Sportsklubben. Ja. Og da er Mats funnet på at jeg må ta skjegget. Da ryker skjegget. Og jeg er så stygg uten skjegg. Men kan du beholde bart? Det har jeg sagt da. Ja. Og det, og skjegg, bart er ikke skjegg. Nei, men det er jo litt sånn Tørnqvist overall da. Hvis Tørnqvist har barten nå. Og den har han på en måte. Så det er kanskje ufint av meg å ta den. Ja. Jeg vet ikke. Men deg helt glattbarbert, det gleder jeg meg til. Jeg gruer meg så jævlig. Hvilken episode er det på nå? 193 spilte vi inn i dag. 193, ja, stemmer. Det nærmer seg noe jævlig. Jeg gruer meg, altså. Og damen min har sagt at hun vil at jeg skal bo et annet sted frem til det. Ja, det er det, ja. Ja, ja. Men det, altså, hun synes ikke det er noe morsomt. Jeg tror fordi hun har sett noen bilder av meg men, før. Og jeg har bare slått seg et rom at jeg er stygg. Ja, men jeg tror det også er en vanesak. Nei, du er en kjekk mann, Jon Martin. Ja, men jeg mener at med skjegg så er jeg helt ok. Ja. Men uten så er jeg stygg. Nei. Har du sett Tore Sagen uten skjegg? Ja, det har jeg. Jeg tror det blir litt sånn. Men det er vanesak, 100%. For ja. Nå klager folk på meg at jeg har fått skjegg. Men jeg synes du klær det. Takk. Fikk du det på farmen? Ja. Og så beholdt du det? Ja. Det er deilig å ha skjegg. Ja, men jeg har et enormt manndomshetkompleks. Har du det? Ja, ja. Hvorfor det? Fordi jeg bare har lyst til å være mann. Ja, men du er jo det. Nei, men fatteren er sånn der voldsomt handyman, bygger hus, ja, sånn, lekker ja. På bil ja. Og lillebror min var i akkurat samme gate. Og jeg har sittet og redigert videoer hele livet mitt og knotet meg mitt. Så nå må jeg liksom føle meg litt med meg. Det er der jeg er. Men det tror jeg du bare må legge fra deg. Jeg har også tenkt en stund sånn, skal jeg virkelig jobbe med, Er dette her liksom, kan jeg drive med dette her? Når kikket den inn? Litt overgang til sportsklubben. Ja, liksom, ja. Er dette her vi på en måte drar hverandre i fingeren og, ja. Og liksom, er dette her greit? Ja. Og så slipper man til å, jo, det er greit. Ja. Ja, det er greit. Og jeg tror det beste eksempelet på det er litt i Radioresepsjonen, gutta, eller Papaya. Nå er Bjarte Tjøstheim er godt over 50 år også. Ja. Godt over, han drar jo 55 år. Og de har det fortsatt jævlig gøy. Altså, alle er jo barn som bare må leke litt voksen av og til. Ja, så, og så lenge du, og det gjør du da, så lenge du gleder noen, så ser ikke jeg noen nedsider. Faen, vis mann, det er det du er. Ja, men det er jo, altså noen må tulle i samfunnet, og noen må lage det uviktige da. Ja, men det, så som mange sier om fotball også, det er jo kanskje det gamleste og mest klisjete man kan si om fotball, av alt uviktig, ja. Så er vel fotball det viktigste. Ja, ikke sant, og det er jo ikke sånn at Braut Haaland, hvis vi setter det i et perspektiv, nei. Gjør noe viktigere for verden enn deg på en måte.
Nej, ikke på en måte. Ja, nei. Det på en måte I samme viktighetskategori. Ja, og bare at han gleder et større det riktig. Publikum. Det det som riktig. Greia. Og tjener mye med penger. Ja. Så de entertainerne som ikke noen ser på, de jo ubrukelige. Ja, og jeg ja, det helt riktig, men jeg slutter å dra... Follestad I fingeren hvis ingen vil se på, skjønner du hva jeg mener? Ja, men den ser jeg. For da det bare nedre. Ja. Men så lenge noen ser på, ser på ja, det så det greit. Ja. og det litt leveregelen, tenker jeg. Ja, men jeg backer det 100%. Og jeg har jo gått innom den tanken et par ganger selv, sånn hva jeg driver med. For jeg har jo ikke... Jo, jeg jobbet I TV2 ett år, men utover det så har jeg aldri hatt jobb, liksom. Og... Jag har lyst til å ha en bachelorgrad bara för att føle att okej, okay, nå har jeg gjort noe. Du trenger ikke det. Nej, men det hade varit gøy. Ja, men jeg litt foran deg. Jeg litt foran deg I alder. Ja. Dritirre. Ja, jeg har jo null utdannelse. Og du trenger ikke det. Men för du var journalist, jeg følte meg litt som journalist når jeg jobbet TV2, ja. Og jeg likte jo ikke det, for jeg følte liksom sånn, okej, okay, det her utenfor mitt kompetanseområde. Ja. Men du kjenner du på det? Nei. Nei. For det fordel med medieyrke at det trenger du egentlig ikke noe utdannelse til for Nei, å ha. Prøv å feile. Jeg, da jeg fikk jobb I VG for eksempel, eller TV2, det ingen som på noe tidspunkt har spurt meg om hva slags utdanning jeg har, Nei. Om jeg har noen karakterer eller sånn. Hvis jeg hadde visst de karakterkortene mitt fra videregående, ja. Så hadde jeg ikke fått jobb noe sted. Hvordan så du det? Helt jævlig. Ja. Altså, jeg gikk ut av videregående med 3 I snitt, tror jeg. Ja, men det jo ikke Nei, det og det ikke ille, for jeg gjorde ingenting. Nei. Problemet at jeg hadde helt sykt mye fravær, men så hadde jeg en kul kontaktlærer som sletta... 70% av det. Så du hadde ikke overlevd nymotens fraværsgrense? Nei, jeg hadde røket uke 2. Ja. jeg reiste meg opp I... jeg jobbet jo I lokalavisa, så jeg reiste meg opp I timen og sånn. Jeg gikk, fordi det var... Sarpsborg 08 hadde fått sånn ny spiller og sånn, så da dro jeg ned på Sarpsborg stadion. Så du hadde viktigere ting å gjøre? Ja, jeg har andre ting å gjøre. Norsk, hva skal jeg med norsk? Jeg skal ned og skrive. Ja, men, jeg helt enig I det. Det mye ubrukelig... I skolegangen ja. Altså det jo greit å få med seg The basics I mattetimene liksom. Absolutt men det også mye Skal man fortsette å ha liksom, Sløyden og KRLE ja. Og Ja, altså det mye man kan gå I dybden på der Men jeg helt enig For ungdomsskolen, jeg har aldri gjort lekser På noe egentlig okay. Ungdomsskolen gjorde aldri lekser Og der gikk jeg ut med rundt 5 I snitt Ok, så du kan hvis du vil Ja For da fulgte jeg med og syntes det Og det var ganske lett ja. Men videregående, der øpper du jo gamet ja. Og der kommer du deg ikke Du gikk studiespes, eller? Ja, ja. Og da, da jeg gjorde null lekser ja. Altså null ja. Da begynner du å slite mer Når du ikke følger med og ikke der og sånn ja, men... da, Du klarer ikke å gå ut derfra med 5 Uten å... Så 3 for så vidt helt ok Med tanke på hvor jeg la ned altså null innsats Men da var det for å drive side hustle med ja. Journalist. Ja, jeg holdt på å slutte I 3. klasse og sånn, husker jeg. Ja. Men da sa faren min at nå, du idiot, full. Det greit å ha det I bare ha det I bånd, ja. Liksom. Og det jeg glad for at jeg har det. Men da var det jobb du prioriterte. Det var ikke noe, spilte du noe fotball eller Ja, jeg spilte da hadde jeg lagt opp. Ja. Så du spilte fra 6-årsalderen til 16. Da ja, okay. jeg måtte legge opp, jeg. Oi, fordi? Skade ankeren. Hvis ikke så hadde du blitt proff. Nei, ja. Jeg knuste alt I ankerne Jeg skulle til Kattegat Cup ja. I 2006 mm-hmm. Og så siste trening før avreise Så skulle jeg opp med foten I en slags duell Og kamp om ballen på en måte bare I lufta ja. Og så treffer han motspilleren min Ikke ballen, men foten min Så jeg okay. hører bare et sånt Og så mister jeg balansen Og så lander jeg på den ankeren Med all vekt bare på den foten igjen Og tråkker over på nytt Å fy faen Og da, det var vondt Ja, det hørtes ikke Så alle leddbånd Og den kulen som vi har her ja. Den knuste I fillebiter Så de måtte de lime sammen Så leddbåndene mine på en måte limt på Stiftet på Så det, hva kan det ryke av potensielt sett nå da? Nei, nå skal, det skal vist sitte ganske godt Jeg tråkker over veldig lett ja. Men var du redd for beinet for eksempel på kompani? Nei Nei, du var ikke det? Nei okay. Og dette jo så lenge siden liksom men det var såpass komplisert at jeg ble operert på idrettsklinikken Så du måtte helt opp der, ja? Okay. Ja, så det var komplisert Så jeg kan I hvert fall skylle på da Nei
at derfor måtte jeg legge opp og derfor røy karrieren liksom. Men skulle du ønske å spille litt lenger eller var det et greit tidspunkt å vise på liksom? Ja, da synes jeg det var helt greit. Da spilte jeg, var en sånn lat defensiv midtbaneanker som var strødde av god venstrefot. Litt Busquets bare, ja, bare ikke Terje. Hadde han ikke ballvinnergene, okay. Kan du si da. Taklet ikke, nikket ikke, løp ikke så mye, okay. Men jævlig god venstrefot, okay. Og godt. Så du bare lå i midtsirkel, ja, og strødde? Og strødde. Og hadde jævlig mye målgivende, ja. Men var lat. Altid vært litt lat. Ok. Men jeg liker det, og jeg, altså jeg var jo bare ubrukelig, så jeg endte opp som, som midtstopper. Fordi jeg hadde litt fotballhue, så jeg kunne bryte litt baller og hele pakka, men for jeg snakket med Mats Hansen, jeg snakket litt om det i dag, at første episode av Forræder oppsummerer meg totalt. Og det er det jeg har gledet meg så til å snakke om. Det er, vil du bli forræder? Nei. Og så er det rett ut på oppdrag. Da kan du velge hva slags lag du skal være på. Jeg går for lat, ja. Så vil ikke være forræder, gå på team lat, ja. Da har Jon Martin funnet sin plass i hierarki. Men jeg synes du spiller allerede bra der, ja. For det, altså, alle de andre oppgavene tilsier at du skal gjøre noe. Lat, der føler jeg deg ganske bankers på at du ikke skal gjøre noe, ja. I forhold til formatet, ja, jeg gjorde et kjempevalg, ja. Altså, jeg lå i en likkiste, ja. Og det vet du, det er jo en del venting. Det er mye venting, ja. Og spesielt på starten, for da er det også sånn. Helt sjukt, hvor mange deltakere var dere? Nei, vi var 20. Ja, vi var 22 da, ja. Så enda to til og... Men det verste med, for da hadde dere fått rollene deres hele pakka, på det oppdraget. Ja. Og det som jeg opplevde som verst med Forræder var de venteperiodene der du ikke kan snakke om spill eller noe som helst, ja. Da skal du snakke om vær og vind, ja. Og den er uten tvil verst først, ja. Så da blir ventingen enda lenger, fordi du bare sitter der, ja, hva skal vi snakke om nå? Og det var en jævla kaklegjeng også, som var på et eller annet tidspunkt, det var bare sånn, dere får ikke lov til å prate. Hvem var kaklemesteren da? Alle. Det var sånn. Altså det var skikkelig kaklegjeng, ja. Åh, der sitter der, ja! Der var Braut. Der var den, vet du. Også på Heve. Der er vi i rute til fire, vet du. Men hva som hadde jeg siste der? Jeg så det ikke. Ja, ah, ok, greit. Det her er strålende. Flere nå. Du var på 4-0? Jeg var på 4-0. Jeg var på 2-0. Vet du hva? Den feirer jeg med en ny øl. Ja. Får det på. Altså, det er bare å gå til angrep på hva enn du vil inn i der. Det å stå opp fyllesjuk med barn, ja. Da har du lyst til å dø. Ja, det tror jeg på. Og da er det ikke mulig å finne noen lyspunkter. Hvis klokka nå sover de til sånn, ja, ofte til 7 da. Ja. Men når du har hatt unger som står opp 5 og sånn, og du har vært ute dagen før, da har du lyst til å ta livet ditt. Hva er verst av å bli vekt av fenriken klokka 5 kontra stå opp 7 med barn fyllesjuk? Det synes jeg var det beste med kompani, var det at vi kunne sove til 7. Ja, det var det, ja. For det var jo luksus. Ok. Ja, det var seng 11, ja. Nettene var helt gull. Så lenge du hadde seng da? Ja. For ville produksjonen gå inn og ta din seng eksplisitt? Ja, det tipper jeg, ja. Det lukta litt sånn. Jeg tenker det er litt gøy at han, ja, mistet senga. Jeg tipper de valgte. For du har ikke gått og forhørt deg om det? Jeg spurte da jeg røyket ut, mm. For da, når du ryker ut av den, det du ser på TV er at den bilen kjører av gårde, ja. Så kjøres du bare sånn 100 meter. Ja, og da kommer alle de befalene og sånn og gir deg en klem og er veldig hyggelig da, plutselig. Er det den eneste gang det er hyggelig, eller kan man slå av en prat med deg ellers? Nei. I hodet ikke. Nei. Så det er først da det blir hyggelig, ja. Der kommer han USA, vet du. Oi, nå! Uff! Blir det hat-trick på brevet? Han USA er bra, vet du. Så nei, ikke noe før den tiden, nei. Nei, for det var noen som lurte på det, liksom, om det er, mens kameraene ikke er til stede eller noe, om de mildner litt opp. Det er verst, faktisk, når kameraet ikke er på. Og det er det, ja. Jeg følte de var strengest, jeg. Ja, okay. Og det tror jeg kanskje er litt sånn bevisst at du ikke skal senke garden, at dette her er ikke noe piss, liksom. Nei, for du har vært med i to produksjoner som er veldig, du kan ikke hente noe hos produksjonen, typ. Nei, men det var en ganske stor styrke ved å dra inn på Forræder. For de andre der som ikke hadde vært i en sånn type produksjon før, er så opptatt av å stille spørsmål og sånn. Ja. Jeg lærte på kompani at det er ikke noe poeng i å spørre. Det ikke er ikke noe poeng i å tenke over hva som kommer rundt neste sving. Det er noe dritt, ja. Men ikke bruk krefter på hva det er. Nei. Ta det når det kommer, liksom. Enig. Så derfor gikk jeg veldig avslappet inn i Forræder. Men samtidig så sier du, Jon Martin, at du kunne tatt forræderrollen til Mads Hansen. Ja. Du velger å gjøre
det stikk motsatte å si nei. Ja. Og det hva går gjennom hodet ditt? Ja, ja. Det, for nå, nå har det rekt å gå et par dager siden, siden det har blitt vist på TV. Ja. Hvordan har responsen vært? Er det, hvordan var responsen da du takket nei? Nei, det var ganske, enig, ja. Sånn, jævla pingle, ja. Liksom. Og det er greit. Det er jævlig pingle, ja. Jeg kjenner meg igjen i det. Og så er jeg snill. Ja. Litt sånn. Men det er, jeg føler at det er det folk glemmer å tenke på. For det er sånn der, ah, du takker nei til å være main character. Ja. Ja, ja. Men det er seriøst, det er rådsalen. Mm. Det er noe av det skummeleste du kan være med i. Det er sjukt å sitte. Det føles så blodseriøst. Ja, ja, det er helt sykt. Og den runda Mats tar, jeg tror den forsterker hele opplevelsen. For hadde det gått litt kortere tid, så hadde det ikke rekt å tenke på. Fy faen så lang tid det tok. Ja. Det tok en evighet. Og dere satt jo med bind for øya hele parten. Ja, og det, men det som er gøy er at når du ser i den episoden, så spør du Mats, men er du god til å holde maska? Og så svarer jeg nei, og så ler Mats. Så har Mats fortalt meg etter det, det er bare jeg som fikk det spørsmålet. Ja, det var det, ja, ja. Ja. Men jeg må ærlig innrømme at jeg tenkte meg ikke sånn, for det er den pressedagen i forkant der og sånn. Ja. Jeg ble spurt, vil du bli presset? Ja, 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 det er jo defensivt. Ja. Da var jeg med litt sånn, ja, ja, ja. Ja, stemmer. Og så tenkte jeg også, det trekkes jo forrædere. Blir jo ikke meg, nei. Tenkte jeg. Blir jo ikke meg, så jeg sier ja. At, ja, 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 det vil jeg bli. Uten å tenke noe mer over det, for det blir jo ikke meg. Nei, det gjør ikke det. Nei, det blir jo ikke meg. Det er 22 deltakere. Det skal bli 3, det blir jo ikke meg, liksom. Ja. Det ble meg da, ja, det gjorde det. Så, men jeg kjente jo seriøst at jeg satt, at beina mine begynte sånn, ja. Da det ble meg, og da jeg fikk den håndverkestilleren. Jeg vet ikke om det er klippet til, men er det ikke du som får skuldra de først berørt? Ja, men jeg tror ikke jeg, jo jeg er usikker på rekkefølgen, faktisk. Og da kjenner jeg at beina mine, ok, og da begynner jeg å tenke sånn, ok, klarer jeg å stoppe beina mine og riste? Ja. Og da, nei, det får jeg ikke til. De stopper ikke, ja. Armene mine er sånn, hvor skal jeg ha de? Ja. Og så kjenner jeg, ok, hvis jeg bestemmer meg nå for å takke nei, slutter du å riste da? Ja. Da slutter jeg å riste. Ja, du gjorde det, ja, ja. For jeg tenkte, så du føler nå at du gjorde riktig valg i forhold til 100%, ja. Fordi jeg tror jeg hadde blitt avslørt på stedet. Ja. For du blir jo på en måte sett på, altså måten, du føler jo du blir sett tvers gjennom på så fort de rollene er utdelt. Ja. Og så er det veldig rart å se når du ser på TV at herregud, skjønner jeg ikke at det var Morten og Tamana, liksom? Ja. Skjønte jeg ikke det? Men Tamana begynte å skravle. Altså, sånn, men det blir jo klippet veldig favør at seeren skal føle seg litt glipp på, da. Absolutt. Ja. Men det er jo sjokkerende å finne ut av liksom hvor lite det er å gå på, da. Men tilbake til valget, jeg har jeg er null flau. Mm. Jeg står utrolig godt i at jeg takket nei, liksom. Ja. Og jeg hadde gjort det samme om igjen om jeg var meg, men jeg, som deg, hadde takket ja. Jeg angret skikkelig i ettertid på at jeg ikke gjorde det på grunn av at det hadde vært gøy. Det jeg synes er rart at du ikke gjorde, at du ikke takket ja. Nummer to. Ja. Men jeg hadde et ekstremt behov for å vise at jeg var en ordentlig fyr. Ja. Fordi jeg hadde fått masse, jeg hadde akkurat kjørt et program på TV2, Varerommet, og jeg er oppsøkende til kommentarer. Og da fikk jeg lest mye drit, liksom. Ja. Og så tenkte jeg sånn, ok, men nå skal jeg bare vise meg fra en god side. Ja. Jeg ante ikke om forræderne skulle bli heia på eller ikke. Jeg trodde de skulle være bad guys. Og folk heier jo på forræderne. De gjør det! Så det er sånn, hater jo de litt, alle! Ja, så jeg angrer jo på det den dag i dag, men samtidig så har det åpnet andre dører, og man kommer jo langt. Men, det har jo det. Men jeg er sjokkert over at noen i det hele tatt kommer til å si nei noensinne igjen. Så kom, ble du glad da jeg sa nei? Jeg ble kjempeglad. Ja, for da var vi to, liksom. Ja. Og jeg tenkte, jeg husker jeg kom på hotellet på kvelden her. Faen, nå er det meg og Randulla, ass. Nå er du støkk. Nå er det oss to. Nå er vi to, liksom. Kommer sånn for alltid. Det er sikkert, det kommer ikke til å bli flere. Nei, men det kommer an på da, om det er... Oi! Det går! Ja, det er gutten din, da. Oi. Oi, det var jo feiring. Oi. Ja, du er godt i rute, du. Ja, ja. Kanskje jeg er for lite. Nei. 4? At det blir mer? Jeg føler nesten at Georgie kommer til å putte en ut fra det blå. Ja. Nei, da skåler vi.
Salud. Salud. Hvordan var det for din del med Ødegaard? Klarer du å se på han som nordmann, eller er han kun Arsenal-spiller for deg? Nei, ja, dette er to forskjellige ting for meg. Ja. Martin er en veldig god gutt da. Ja. Veldig god fotballspiller. Så synes jeg det litt kult nå at han har fått seg dame. Ja. Så jeg liker litt at det litt sånn føss rundt meg. Ja. Det gjør han mer interessant. Ja, men det vil jeg si meg enig i. Ja. For han har vært litt sånn nepp på hele veien. Ja, litt kjedelig. Nå begynner han å smelle litt tilbake. Ja, nå smeller det litt. Han har fått selvtillit, fått seg en sånn kjent dansedame. Ja. At liksom, det har blitt mer attitude på han. Ordentlig stjerne. Blitt et skikkelig menneske. Ja, skikkelig. Litt mindre robot og mer menneske. Ja, jeg enig. Mm. Og nå driver han liksom å sniffe litt opp på Brauten. Ja. Altså, Braut er en egen liga. Altså, sånn er det bare. Sorry, jeg se nå! Martin over Braut hver dag i uka. Ja, men det sier du fordi du Arsenal-gutt. Nei, også på grunn av relasjonen. Ødegaard grunnen til at jeg har en karriere han. Er det? Ja, jeg begynte en sånn serie når han gikk over til Real Madrid. Så min suksess har gått parallelt med Martin Ødegaard. Sant? Så dette vet ikke jeg. Nei, jeg startet jo en sånn der FIFA-serie. Tilbake på FIFA 15 eller 16. Og da skulle jeg liksom ha Martin som stjerne. Han hadde sølvkort, ganske dårlig. Ja. Men jeg måtte bruke den hele veien. Og så tok det helt av. Det var liksom, da hadde jeg drivet med YouTube. Så det var din vei inn? Ja. Den ekte veien inn, på en måte? Ja. Da hadde jeg drivet med YouTube i sånn 5 år, uten å få noe gjennomslag. Så du kjenner Martin godt? Nei, ingenting. Ja, du gjør ikke det? Nei. Jeg har aldri møtt den, aldri snakket med den. Men jeg skylder en livet mitt. Da må du jo møtes da. Ja, han følte meg på et tidspunkt, men så ble det unfollow. Så jeg vet ikke om det er på grunn av... Jeg liker å tro at det er på grunn av team hans, men det kan også være at jeg er liksom en blodigle. Oi, den er sikker. Ja, men da er kanskje Ødegaard vært litt for deg, det Ole Gunnar Solskjær var for meg. Ja. For jeg... boka heter 20 historier om Solskjær. Ja. Og det er... Intel som du har fått av Solskjær selv? Nei, det er... da han slutta i United som reservelagstrener og dro til Molde, første gang til Molde, da jeg flyttet til England, så var han reservelagstrener, og så oppsøkte jeg han en gang etter en treningskamp i et sted som heter Fylde, der har du aldri vært. Ok. Og dit skal du nok ikke heller. Og da spilte Magnus... Ymsested? Ja, skikkelig. Det var et helvete å komme dit, husker jeg. Dro alene med noen tog fra Manchester til Preston og bytting og helvete. Og da spilte Joshua King og Magnus Eikrem og sånn på reservelaget tidligere, og Solskjær var trener. Ja. Og etter kampen da, så går jeg bort og sier hei, presenterer meg og sier hei, kom fra... United-supporteren. Da var du 20? Da var 19-20 år. Ja. Og sier, jeg har flyttet hit, jeg har lyst til å dekke, være på alle reservelagskamper, kan jeg få lov til å intervjue deg etter de kampene? Liksom? Og så sa han, ja, det ordner vi. Og det ble jo starten på at jeg møtte han ukentlig over et par år. Og det gjorde du på eget inch? Eller? Da var jo det jobben, liksom. Ja, ja. Og så snakket vi sammen, gjorde masse intervjuer med han, og det gjorde at jeg hadde litt det siste intervjuet med han før han dro til Molde, som også ble sånn fanget opp i mye VG og sånne ting, som gjorde vel at jeg ble litt oppdaget, kanskje. Ja, stemmer. Så litt ting jeg drev og lagde med han gjorde at jeg ble sånn halvkjent rundt omkring, og da var jo Twitter veldig sånn journalist. Type sted og sånne ting rundt 2009. For der prøvde jeg å grave, og du har jo vært aktiv der lenge. Ja. Nå er jeg nesten ikke, men... Kanskje noen likes her og der. Ja, bare sånn. Det er fint det. Og så skulle jeg og han, Lars Morten Olsen, som han heter, han og jeg da spurte Ole Gunnar om det var først om han ville være med på boka. Og så sa han, nei, det hadde han ikke tid til, og han ville ikke, men vi fikk liksom hans blessing da, til å skrive boka, og da kunne vi bruke det inn, så det der er at det er 20 intervjuer med folk som kjenner han godt. Ok, så både fra Kristiansund og liksom United. Og, så det er, vi fikk Ferguson. Så du intervjuet Ferguson? Nei, det gjorde han andre. Ja, og den er lei. Ja, den er lei, men det er greit, jeg hadde vært så redd. Ja. Gary Neville, Ryan Giggs var det vel, Japp Stam. Hvem av de tok du av? Jeg var i møte Japp Stam, så tror jeg hadde Gary Neville. Jeg ble litt redd av å se han. Gary Neville eller Japp Stam? Nei, Japp Stam. Japp Stam, veldig hyggelig. Ja, men når du møter han er jo han er svær. To meter ish, skalla. Ja, fløy til Svolle i Nederland og møtte han.
Og så litt sånn Åge Hareide, Drillo var vel med. Så det egentlig jævlig mye, mange gode intervjuer. Nicky Butt, husker jeg. Han møtte jeg på et eller annet hotell utenfor Manchester. Så mulig at jeg tar det litt off guard. Topp tre intervjuobjekter du har hatt? Av de kuleste intervjuene, eller de største? Gi meg begge deler, holdt jeg på å si. Jeg, hadde jo, jeg har jo hatt den sykeste arbeidsdagen i verden, som ingen har slått av intervjuavtaler, tror jeg, okay. Innen fotball. Ok, hit me. Jeg hadde klokka ni, dette var en novemberdag i 2009, tror jeg. Ja. Klokka ni om morgenen, ni eller ti, Ryan Giggs. Rett etter det, Wayne Rooney. Og så Sir Bobby Charlton til slutt den dagen. Og det fikk du trekt inn på samme dag? Samme dag. Ja, den er rå. Den er ganske rå. Og den klarer jeg, kommer jeg ikke til å matche Nei, men det, jeg tror det er få som klarer å matche den. Jeg fort fikk en topp 100 plassering på den der. Og Giggs møtte jeg masse i den perioden. Hva synes du om den? Grisegutt, er det fint? Mot meg, altså det må jeg bare si, han er jo en grisegutt. Altså det er ikke noe å komme bort fra det. Ja, det er... Kjempegris. Men mot meg, helt fantastisk. Ja. Helt utrolig snill. Ja. Varm. Altså, upåklagelig. Stemmer. For han var da, han var sånn president for den supportklubben som jeg da jobbet for. Han skrev liksom en sånn, skrev en fast spalte i det medlemsbladet. Mm. Så da var det ofte min jobb å møte han og skrive den for han på en måte. Så da intervjuet jeg han, og så skrev jeg det for han. Så Ryan Giggs er på liksom telefonlista di? Du har nummeret til Ryan Giggs? Jeg tror ikke jeg har det lenger. Men du hadde? Jeg har hatt det. Og da tels det? Så hvis dere hadde møttes på gata, så hadde den kjent deg en regnrum? Kanskje, jeg var tjukkere da. Ja. Og så har det jo vært litt water under the bridge på veldig mange områder for han da, siden vi møttes. Og så tida går da. Vi har jo ikke møtt han på... Ja, for det, back then så var han jo også for offentligheten en fin fyr, var det ikke det? Ja, absolutt. Ja. Misforstå meg rett, jeg tror han er en fæl fyr. Men det er bare historikken som snakker litt. Du kan ikke forsvare han for meg også. Nei, jeg bare liker ikke å snakke ned om folk. Nei. Jeg husker jo under den TV2-perioden min, så var jo målet vårt å bruke Harry Maguire som en punching bag. Ja. I gjerne samtlige av 38 episoder. Ja. Og jeg kjente jo på det. Selvfølgelig ser jeg jo ikke Maguire på det. Nei, det men jeg det. Kjente jo på, det her er jo mobbing. Åh, det der er vilt. Men Martin er i form. Nei, han har vært som sagt utrolig hyggelig mot meg, men jeg har jo ikke snakket med han på 13 år, liksom. Jeg tror han har ikke kjent meg. Det var gøy å få det. Ja, men hvis jeg hadde på en måte møtt han i en eller annen sammenheng, og på en måte gjort han oppmerksom, så da hadde han catchet det. Ja. Skjønner du hva jeg mener? Ja. Og han var utrolig, utrolig bra med meg altså. Men var du liksom på det tidspunktet like mye ok. Nei, var du på det tidspunktet like mye supporter som reporter? Hvis du skjønner da var jeg bare supporter. Ja, du var det, ja. Jeg var gal stein. Men det er det, for altså, man kjenner jo på det når man blir eldre, at man blir mer sånn orientert på man ønsker at det skal gå bra med klubben, men man er ikke like knyttet til spillerne, kjenner jeg i hvert fall på. Det er fortsatt viktig for meg å merke at for eksempel da det 2-1-målet kommer på Emirates, ja. Da blir jeg ordentlig sånn, faen, altså ordentlig, virkelig irritert og lei meg. Men det er ingen på det United-laget som du ser på som noen helter, som du kommer til å tenke, å fy faen, det har vært helt sykt å møte. Ingen. Tror du det kommer ned på aldersforskjell, eller tror du det kommer litt, ned på... Det er litt med alder, og at du opplever mer og får litt perspektiver og sånn. Ja. Og at jeg ikke, de har ikke oppnådd noe som gjør at jeg... Helt status, liksom. Nei. Så... Og jeg har jo vært utrolig privilegiert, da. Mm. For jeg har sett Manchester United i veldig mange land. Jeg hadde hatt ganske mye penger på bok, hadde ikke vært for United, for jeg har... brukt, før jeg fikk barn, brukt alle pengene mine på å reise og se de. Og er selv utenfor jobbsammenheng? Ja. Ja, ok. Masse. Beste United. Eller, nei, der går det kanskje an å kjøre en topp tre. Det går. Ja, topp tre United-kamper. Live-matcher. Ja. Det er Champions League-finale i Moskva, må vinne. Den er også. Så er det mange å ta, altså. Den semifinalen
mot Barcelona som sendte United til den finalen mot Moskva, Paul Scholes. Ja. Den var helt vild, det den villeste stemningen jeg har hatt på Old Trafford. Så den det den volleyen hans? Ja. Ja, stemmer. Eller volley, ja, det en lang... Hvordan var det en? Det kanskje en ja, det fra langt hold i hvert fall. Ja, hvert fall langt hold. Og så det den Michael Owen da, 4-3 mot City. Ja, så vi skal litt tilbake i tid. Det, det har jo ikke vært noe skryt av da, de siste årene. Robin van Persie på Etihad på overtid. Det kanskje den siste overgangen som jeg har kjent med, ja, skjønner jeg. Med vond over. Fy faen så fet han var finalt denne sesongen. Helvete fet han var. Ja, men det altså det noe med den der hvite United-drakta med den røde margen rundt. Ja, og jeg var på Anfield da han skåra der den sesongen og var i Southampton han skåra det hattricket. Men dette en brannfakkel i forhold til mine med Arsenal-supportere. Ja. Jeg unna det. Jeg unna den sesongen, men jeg unna ikke Guard of Honor på Emirates. Vet du hva? Det fælt. Ja, den var men den vet du hva? Den tror jeg nesten alle følte litt på. Ja. Det var vondt. Ja. Og jeg tror også han, for han går jo ut med liksom huet helt der nede og tenker sånn, oi faen, du har vært slem gutt. Jeg vet det. Det litt sånn som når Jonas avslørte seg som forreder. Ja. For min sesong. Jeg har vært en skitten gutt, eller hva han sa. Skitten gutt. Ja. Det sånn van Persie også var. Men ble du ekte skuffa liksom? Nei, jeg synes jo spillet er ekstremt gøy. Så jeg hyller jo alle som klarte å lure meg. Enig. Jeg synes det bare er fett. Det tror jeg var min største styrke på fredag. Eller, ja. Jeg tok ikke noe person. Nei. Men jeg synes også det vanskelig i forhold til casten da. For med 20-22 stykker så blir det alltid noen som ikke er på det det er sant. Kjøret. Det er sant. Men hvis det bare er spill, da det all good. For jeg har spilt mye sånn der Among Us og Among Us IRL og sånt. Ja. Da jeg herja som forreder. Ja. Så man har det i seg, men over en lengre periode så tror jeg at ja, det etiske tar knekken på meg. Ja. Det er pause, bare så det er sagt. Det er pause. Ja, leder 2-0 og greier. Og det foreldrespørsmålet jeg har fått mest innsendt er, hva tenker Mats om det faktum at du sa nei? Han tenkte at jeg var et jævla kålhue. Ja. For han ville se deg som freder, både for programmet som en helhet og... Ja, og så er det så mange som har spurt sånn, ja, hadde dere noe kontakt? Hadde dere liksom, vi hadde jo ikke noe kontakt underveis. Og alle som kjenner Mats vet at det er ikke noe fordel. Er det en som sørger for at ting går riktig for seg her i verden? Det er Mats. Ja. Men han ble vel skuffet som alle andre da. Alle andre rundt meg. Det er en fun fact i forhold til min takke nei nummer to. Det er derfor dere er 22. Hvis jeg hadde sagt ja i runde nummer to, så tror jeg det hadde vært nesten over matematisk sett for foreldrene. Ja. Det var noe med det greiene der også. Ja, det er sikkert riktig. Men dere visste jo ikke hva dere var med Nei, for det er det foreldre var i første sesong et eksperiment. Nå er det reality-program. De to siste har vært reality-program. Og merker kanskje allerede nå, jeg har sett de to første episodene, at det er litt mer sånn humoristisk klippa nå. Ja. Litt mer jovialt. Ja, jeg synes det er helt nydelig. Det er så jævlig godt klippet. Jeg, det må jeg si. Elsker å se på foreldre i mye større grad enn å... jeg liker best de nye sesongene. Jeg synes... Ja. For eksempel, hvis du ser på sesong 3 nå, og går tilbake til sesong 1, det er sånn... Det er ikke mulig. Det så ut som dere ble intervjuet på de synkrommene, og at det var et webcam. Ja, det var ikke bra kvalitet. Nei, det så jævlig ut. Ja. Men nå er det skikkelig greit. Ja, nå er det oppe. Og så må jeg ærlig innrømme at jeg synes sesong 2 var jævlig. Og Aslak Maurstad, han er en TV-gave. Ja, ja. Fader for hvor bra han er. Men det er du også, Jo Martin. Nå, det, vi kan ikke... Tunga mi skal bli brun i dag. Ja, jeg er klar. Men det er også for å forberede deg på noe viktig som skjer i pause her nå. Oh, ja. For hvis du snur deg der, så ser man de tidligere gjestene. Ja, er det bildet nå? Det er ikke bildet. Det er en aldri så liten fotballeksamen. Åja. Oh, ja. Her har du 60 sekunder på å svare på så mange spørsmål du vil. Ja. Hvis jeg sier et spørsmål som du ikke har peiling på, så kan du enten passe, eller gjette helt til du treffer. Greit. Så her er det å se an hvilken variant du vil gå for. Jeg er klar. Klar, ferdig, gå. Hvor mange mål scoret Mbappe i VM 2022? 9. Pass. Nei. Pass. Nei, faen, det ble rotet. Det ble rotet. Men det var feil. 8. Riktig. Hva er Bayern München sitt motto? Pass.
Ryan Giggs spilte hele seriekarrieren sin I United, men kom fra et annet PL-akademi. Hvilket? Manchester City. Riktig. Hva heter klubben vi følger I NRK-serien Heimebane? Og pass. Gareth Bale spiller med 4 forskjellige numre I løpet av Tottenham-karrieren. Kan du nevne 2 av de? 11 og 3. Riktig. Carlos Tevez og Javier Mascherano ble signert av Alan Pardew til hvilken klubb? West Ham. Hvilken nasjon vant ved EM 2 utgaver på rad I 2008 og 2012? Frankrike. Nei, pass. Alexander Sørloth spilte I Premier League en periode. Crystal Palace. Birmingham pensjonerte draktnummeret til Jude Bellingham. Hva tallet? Pass. En brasiliansk fotballspiller hadde en cameo I La Casa de Papel. Hva heter han? Pass. Hvilket lag har flest EFL Cup-titler? Arsenal. Manchester United. City. Chelsea. Pass. Liverpool. Riktig. Hva heter Chelsea sin nåværende eier? Todd Brody. Bowley, du får for ja. Det. Og siste, den får du. Hvor mange mål skåret Solskjær for Manchester United? Åh, nemesis mitt. 124? Nei. 134? Nei. 120? Nei. 117? Nei. Nei, jeg husker ikke. Det har blitt en greie der. Ja, det har blitt en greie. Etter at jeg ikke kunne på huskestue. Ja. Jeg utrolig dårlig på statistikk. Hvor mange hadde jeg? 126 mål hadde Solskjær. Det var det. Det 7. Jeg og David. Så da kan du velge om... Din lojale venn David skal være over deg eller under deg. Da kan du enten smette deg inn der eller der. Nei, jeg går bak David. Du gjør det? Jeg gjør det. Fordi du skuffet over egen innsats, ja, eller? Ja, jeg synes dette var dårlig. Ja. Og David søt. Ja, så da fortjener han å være høyre oppe. Så jeg takler og... Men det synes jeg var dårlig, altså. Ja, men altså, det jo litt med tidsklemma, og det litt med at jeg køker det til på starten her. Kan jeg bare se? Ja, se ja. På. Vi var vel på huskestue-innspilling samme dag nå. Det var vi. Det tror jeg faen. Ja, faen, men det ble jeg litt skuffet for at da fikk vi beskjed om at vi hadde første innspilling den sesongen. Men dere fikk første episode. Det gjorde vi. Det ble faen av sesongpremiere dere. Dere må ha levert noe jævlig. Jeg beklager. Jeg havnet midt I heaven. Nei, jeg leverte ikke. Jeg gjorde drit. Jeg havnet midt I heaven, jeg. Midt I sånn ikke-episode, midt I heaven. Ja, men du var jo gøy. Jeg har ikke sett det. Nei, du har ikke det? Nei. Nei, du har ikke klart å se den selv. Men det fordi jeg sier sånn, hva det raskeste pattedyret? Så tror jeg sier jaguar. Men, ja, altså, du jo åpenbart solskjermann. Men hvis du skal si all time top 3 United-spillere gjennom tidene. Ryan Giggs? Ja. Nummer 1? Ja, det faktisk det. Ja. Scholes? Og Roy Keane. Du liker de gamle klassiske gutta. Jeg gjør det. Ja. Det ingen det ikke noen kødd med de gutta. Nei, det ikke det. Og det sånn tegn på at du har blitt gammel, eller liksom blitt eldre, at de har ikke spilt liksom på veldig lenge. Mm. Og så nå har jeg blitt sånn som faren min som snakket om sånn Brian Robson og George Best. Ja, man gjør jo det. Ja, så blir man sånn. Men det handler jo også om at det har ikke vært noen etterpå. Nei. Og Ronaldo, kan jeg si Ronaldo da, men, ja. Men han ikke for meg. Rooney kunne selvfølgelig ha nevnt, men ja. Jeg var aldri så veldig begeistret for han. Var det på stadion under Brassparken egentlig? Ja, ja, det var jeg. Det var jeg. Uff, den bra på 7. Den bra, den fin opp 7. Nei, men altså, det jo når man... jeg vil si at interessegraden varierer fra liksom, periode til periode. Ja. I starten man litt sånn tilbake til det vi snakket om I sted. Mer engasjert I kanskje profilene. Ja. Nå man mer engasjert I laget. Ja. Så, altså, ref din liste da, så liksom Arshavin, Fabregas og... Jeg vet hva faen jeg... Et av mine største minner, faktisk, veldig sånn sterkt øyeblikk for meg når han skåret 4 på Anfield. Ja. Fordi det var jo veldig medvirkende til at United vant ligaen. Vær så god, ingen årsøk. Så jeg husker jeg så på den og ble så inn I helvete glad. Ja. Det var stort. Men altså, det jo mye snakk om liksom, sånn, at VAR ødelegger skjermen med fotball og sånt. Det noe med at mediedekningen så stor at det også ødelegger litt skjermen? Jeg føler det, for det før... Så hadde ikke jeg PL-rettigheter eller noe som helst. Pappa bryr seg midt I ræva. Han jo Derby County-supporter. Ja, ja. Følger med fra tid til annen. Men jeg satt liksom og måtte søke opp nyhetsartikler, grave etter highlights, klister inn liksom resultater I en sånn notisblokk og sånt. Jeg synes det var god skjerm. Men jeg må innrømme at VAR, det gammeldags å si, men det jeg får det ikke helt til å sitte. Nei. Men det jo på grunn av den spontane, eller I hvert fall I starten, ja, den spontane gleden. Ja, for det spontaniteten som ødelegger det for meg. Enig. Og det litt den der det du snytes for, sånn som med Garnacho da på Emirates. Da ble det snytt, ja.
Og det her det skal jeg ikke gå inn på. Nei, altså, men det ikke noe. Og jeg orker ikke sånn i ettertid. Ja, ja, da det dømt og da jeg ferdig med det liksom. Bare så jeg har sagt, jeg orker ikke. Det 1-1, vi ble snitt på Old Trafford i fjor ja, med Martinelli. Ja. Ja, så da vi da det equal. Ja, men jeg problemet at VAR også ender opp tidvis med å gjøre feil. Ja, men det det. Og det i Eliteserien her bare surr. Ja. Altså det bare skrote. Ja. De får du ikke til. Så jeg liksom delt i hva jeg synes. Men du kan på en måte ikke gå tilbake på det nå. Nei, altså så lenge et system er perfeksjonert så blir det jo bra. Men det jo ikke perfeksjonert for, i noen grad. For Goal Line Technology for eksempel, den jo klink ja. For den får du sånn. Da hadde Lampard scoret i VM 2010 ja, liksom. Den så syk ja. At den ikke altså. For det jo ting ja. Som man må luke vekk altså, ja, ballen var inne ja. Altså det var jo nesten altså, den var jo i krysset nesten ja. Ja, det så sykt ja. Så nei da. Men med VAR også, så tar du vekk Hand of God fra ja. Maradona. Ja, så du mister. Ja, det spontaniteten jeg savner kanskje ja. Det nok bare det. Men så det jo på en måte rett. Det jo fint at ting riktig. Ja. Også ja, det, jeg er jævla delt. Jeg har ikke noe. Fordi altså, diskusjonene får man uansett. Ja, ja. Skal ikke fotball være litt sånn favørangreperne? Det litt der jeg jo. Så jeg er usikker. Det er gøy for øvrig at du har vinskap. Ja, det har jeg fått kommentarer på jeg også. For det jo en mannebule. Men det var et spontant kjøp. Ref spontanitet. Jeg hyller det. Ja. Og det er faktisk noenlunde fullt opp. Er du rød eller hvit mann? Jeg er en rød mann hvis jeg skal kose meg. Men hvis jeg skal bli full så er det hvit. Skjønner mm. Ja. Jeg er på rød også. Ja, du er det ja. Hvis du skal bli full da? Også rød ja, det er, ok, greit ja. Så, jeg ikke så, jo, jeg liker hvitvin. Men jeg ikke noe glad i å drikke meg full på det. Og så safe jeg vil når jeg ute og drikke øl. Ja, men øl jo en sikker vinner det da. Øl fantastisk ja. Ikke, nå slår jeg en åpne dører, men øl fantastisk. Ja, men det helt det jeg blir med å slå ned de ja, åpne dører. Ja, det bruse meg gjennom. Men du måtte på legevakta og sånn du på fredag. Jeg måtte det, fordi jeg har jo en tendens til å bli sykelig obsesst med ting som jeg veldig opptatt av. Og jeg ble veldig opptatt av å finne ut hvem som var foreldre ja. Så jeg, grunnen til at jeg havnet på legevakta var jo fordi jeg ikke spiste, ikke sov mm. Men til mitt forsvar også, maten på det hotellet vi lå på var helt for jævlig. Å nei, det var helt du kunne like gjerne vært i fengsel. Ja, det, altså, så de gjorde ikke noen endringer for det sesong. Nei, det må nei. Jeg si. Det var hotellmaten fra det, ja. Det hva var det, Radisson Blue eller, ja, det var, nei, det var ikke nei. Det var, jeg husker ikke hva det heter jeg. Vi lå garantert på samme hotell. Ja, Bankers ja. Nei, det var ikke noe. Det var ikke noen sånn superkost, nei. Nei. Det mener du med. Så det var det som sendte meg i kjelleren. Så satt ja. Jeg da på bursdagen. Jeg hadde bursdag der inne ja, ja, og da fikk ja. Vi lov. Hadde du det? Ja. Når er du bursdag? 17. april. Og så dere hadde innspilling litt tidligere enn oss da. Ja, og ja. Det var faktisk ja, det var første episode liksom. Brukte du det der inne? Ja, ja. Ja, det gjorde jeg også ja, ja. Ikke send meg ut ja. Bursdag ja. Og det var altså første dagen. Ja, det var det ja. Ja, ja. Ja, da kan ingen sende deg ut. I hvert fall ikke først. Det et godt poeng faktisk ja. Men da husker jeg fikk kakestykke på kvelden. Ja, enig. Eller jeg fikk vel en godteripose. Ja. Tror jeg fikk. Men jeg, det jeg gjorde når jeg kom inn på rommet på kvelden ja. Tenkte ikke på det helt tatt. At du hadde bursdag, nei? Nei, jeg tenkte på foreldre helt tatt. Og du gjorde ikke det? Nei. Du klarte å koble ut? Totalt. Oi. Så på serie, altså jeg hadde tenkt ikke på det. Ja, hele veien gjennom. Tenkte ikke på det helt tatt. Jeg husker jeg så James Maddison score på frispark for Leicester. Ja. Før jeg dro inn. Det satte jeg penger på, så det husker jeg veldig klart. Ja. Utover det så jeg ingenting. Det var vel en klassiko inne der også. Ja, det er helt, jeg slappet totalt. Ja, du gjorde det. Fordi jeg så du hadde en uttalelse rundt Kompani Lauritzen. Ja. At du slet å komme tilbake til ditt virkelige liv etterpå. Den er nettavisen på sitt verste. Ja, de drar på. Jeg sa at jeg brukte noen dager, for jeg var veldig sliten. Ja. Fordi det jo en fysisk og psykisk påkjenning liksom. Sånn, så du blir jo dørtig sånn, av media. Gikk i kjelleren og sånn, stod ja. Det Jo, gikk i kjelleren. Jeg synes bare det var litt sånn brått å komme hjem til to unger. Og, ja, men, og at jeg brukte jeg var litt flat en uke eller to mm. Forreder synes jeg bare var morsomt. Bare behagelig Bare gøy ja. Bare gøy
Men jeg helt enig. Jeg synes jo også at det bare var gøy, selv om at jeg havnet på legevakta. Det blir jo blåst opp litt. Ja, da fikk du endelig forlatt rommet da. Ja, det synes jeg var veldig deilig. Det synes jeg var veldig deilig. By the way, fikk dere lov til å forlate rommet på et eller annet tidspunkt? Jeg tror noen fikk trene. Men det var jo noen utøver og sånn der, så jeg tenkte at denne køen skal ikke jeg snikke i. Nei. Så, nei, jeg hadde null problem å være på det rommet. Ja, ok. Nei, fordi vi ble såpass... Fucka i huet at vi fikk lov til å da dra ut etter sånn spillerunde 6 eller noe. Ja. Så da hadde vi sånn felles middager. Ja. Og så tilbake inn til hotellet og råtne der. Ja. Nei, det rommet var jo ferie. Men det, jeg tror jeg hadde hatt en helt annen vinkling på det nå. Men jeg tror fortsatt at jeg hadde blitt like obsesst. Kanskje det blir, jeg elsker konseptet. Det kan nemlig bli All-Stars sånn, kanskje blir det. Ja, da skal du ikke se bort til at de inviterer de to som sa nei og tvinger de til å si ja. Og da trekker de ikke. Da bare bestemmer de at de to skal... Og så blir begge for shippet ut. Rett ut. I Danmark nå, så sendte du tre forrædere på rappen i de tre første episodene. Det er jo helt vilt. Sykt. Men er du i mål nå? Eller er det en skal vi danse? Sånn, skal vi danse her? Vrikke på foten inne der og... Skal vi danse er så jævlig uaktig. Ja, men da er vi helt like der. Jeg kan ikke tenke meg noe verre enn å stå bak et sånn sceneteppe rett før du skal på å danse. Og så skal Helene... Da begynner de der fettene. Og så skal min venn Helene... Jeg har en gammel kollega, Over 2-3 år. Ja. Og jeg fikk lurt deg med på sportsløpet her også for et par år siden. Og jeg er veldig glad i Helene. Hun er en fantastisk dame. Men at du skal være sånn overpositiv og bare... Ja, Martin, hvordan går det? Og så jeg skal stå sånn... Ja. Nei, det er mitt komplette Marit. Jeg ser det for meg. Og jeg har ikke noe lyst til å lære meg å danse heller. Nei. Jeg danser aldri. Nei. Så nå er reality og Martin pensjonert? Det er veldig dumt å si det for sikkert da. Nei, men jeg liker å si det samme selv. Nå har jeg gjort det jeg ville gjøre. Nå har jeg tatt farmen og ferdig. 71 grader nord. Kanskje. Nei, jeg tør ikke. Jeg har så høydeskrekk at det hadde ikke blitt noe greie på. Ja, for det... Hva er ditt forhold til Tommy Steine? Ja, jeg har et sånt øyeblikk ennå. Hvert øyeblikk som kom på sportsklubben. Vi var på bobilferie før sommeren. Ja. Og da skulle jeg ta sånn Villa Farata, eller hva det heter. Ja, stemmer. Den har jeg også vært opp. Det tør ikke jeg. Selv den der, det går... Jeg trakk meg til 20 meter. Oi, du var ikke mer opp enn det? Nei, som Mats Hansen sier, at jeg får høydeskrekk på stylter, og det stemmer. Så vi ser aldri Jon Martin Henriksen i hverken strikkhopping eller fallskjerm? Nei. Og det var sånn, nå ble det aldri noe tema på kompaniet da, for jeg kom jo ikke så langt. Men jeg klarer ikke å se for meg at jeg skulle hoppe ut av det fly. Ja, for det er uten tandem. Det er den... Ja, da hives du rett ut. Men det er jo sånn... Nei, den er syk. Men det med det hoppet er jo at det er jo de inni fly som utløser fallskjermen. Åja, er det det? Så du gjør nesten ingenting. Men må du ikke sikre at den fallskjermen går bak ryggen? Jo, så det er det du læres opp i, tror jeg. Ja, ok. Men i utgangspunktet skal du bare hoppe. Ok. Og så er det inni flyet som gjør... Ja, for det ser helt sykt ut. Helt sykt. Ja. Topp 3 byer du aldri ville finne på å spille til, uavhengig av den. For du har vært stort sett alle steder med en god fotballklubb i. Wigan. Ok. Ikke bra. Nei. Burnley. Mm. Men fordelen med Burnley er at det er så nærme Manchester at jeg er helt sikker på at Sander Berge har flyttet til Manchester. Det gir nok mening. Ja. Bolton. Ok. Det er så lenge siden de har vært oppe ikke da. Ikke noe Newcastle. Middlesbrough. Middlesbrough. Det er også utrolig trist sted. Newcastle synes jeg er ganske ordentlig. Ja, ok, right. Jævlig bra partyby. Jeg har bare hørt masse, altså det er bare sånn standard greie når gode fotballspillere går til Newcastle. Ja. Så er det bare sånn, ja, hvorfor gidder du å leve i Newcastle? Nei, men jeg synes egentlig Newcastle er ganske ordentlig. Og så det som er kult med Newcastle er jo at St. James' Park ligger midt i byen på en måte. Ja. Wolverhampton synes jeg er noe møkk. Ja. Nei, det er mye drittbyer i England. Du har fort gått for liksom Bournemouth, Brighton er, langs kysten. Brighton har vært fint å spille til. Så du er egentlig en tilhenger av overgangen til Ansu Fati? Ja. Du skjønner den? Ja, absolutt. I mening. Men det har jo litt med det å gjøre også. Altså, hvis jeg er fotballspiller, så vil jeg spille et sted jeg har lyst til å bo også.
Men samtidig nå Sander Berge da, om du bor i Sheffield eller Burnley, hvor nøye er det liksom? Fair point, fair point. Det beste med VGTV, tror jeg, sånn, at jeg har gitt meg helt sånn insane mengdetrening i TV. Ja. For eksempel med alle de livesendingene og sånn vi hadde før, med alle mesterskap. Jeg var på TV direkte, og så var det ikke sånn, det var ikke millioner som satt og så på da, men du blir bare så vant til å bare liksom holde skravla, prate, være på. Fordi det begynte først med fotball. Ja, da kjørte vi liksom alt av landskamper, mesterskap. Men første gang Reka kom inn da, var det første gang du møtte den? Ja, og det husker jeg. Var det ikke litt æresfrykt inne i bildet da? Jo, men det som var så rart med det var at vi hadde liksom en fotballredaksjon da, fotball med to PR og alt det grann der. Yep. Vi hadde sånn bittelite kontor hvor vi satt, vi var 4-5 stykker. Og så skulle vi, da hadde liksom jeg akkurat begynt i den redaksjonen, og så var vi sånn, det er jo VM, det var VM i Brasil. Og da Reka trener i Vålinga, og så sitter vi, og så hadde vi fått med Jan-Åge Fjørtoft, husker jeg. Og så er Reka i Vålinga, og så begynner vi å snakke, vi trenger en liksom god ekspert til da. Ja. Så jeg var med Rekdal. Han gidder sikkert ikke. Så sa jeg, jeg bare drar opp på Valle og spør. Så du gjorde det fysisk? Ja, jeg bare dro opp, husker jeg. Dro opp på Vålinga trening, så bare spør jeg. Ja. Og det som var så gøy med det, var at da trodde Kjetil Rekdal i 2 år at jeg var sjefen i VGTV. Wow! For at jeg var han som på en måte... Så du kunne si hva faen du gjorde? Ja. Og så gikk han bort til Jamel og sånn, og sa, ja, men du får høre med Jon Martin. Sånn, hvor skal jeg høre med Jon Martin? Ja. Så det du anbefaler alle som har lyst til å enten komme seg inn i TV, journalistikk, et eller annet, oppsøk fysisk? Oppsøk, ja. Oppsøking er... er beste måte. Så du er mye, okay, men, du er en bedagelig, men utadvent kar. Ja. Og så tror jeg ganske sosialt smart. Ja. Men bedagelig er jeg definitivt. Ja. Men det kan jeg kjenne meg inn i. Og det er ikke noe for deg. Livet er bedre som bedagelig. Ja. Og minste motstand. Jeg skulle ønske jeg hadde litt mer sånn vinnerinnsikt. Ja, det skulle ønske jeg hadde. For det er veldig fraværende. Men det kjente jeg på Freder, at du blir jo... Du vil jo fange de jævlene, liksom. Ja, altså du blir drittlei på et tidspunkt, og så vil du bare ta de. Vanskelig. Det er fryktelig vanskelig. Ja. Men det er det som er det gøyeste med det. Ja, ja. Man føler seg som en politietterforsker i 2 uker. Ja. Og det er... Om det så er en god en eller ja. Du føler deg som en like fullt. Ja, absolutt. Hvorfor fikk du på kompani? Litt av de grunnene du har sagt. At det er motstand. Ja. Og jeg tror jeg hadde gjort meg dårlig der. Jeg tror jeg hadde vist meg som en mye mindre sympatisk fyr. Fordi jeg orker ikke at de skal begynne å nøyaktig hva skal gjøre til alle dine sider. Da tror jeg Nei, du må gjøre det hvis du blir spurt. Jeg tror jeg er klink under normen, ass. Nei, jo. Men er du sånn obsternasi liksom? Nei, men jeg er sånn kan svare tilbake nå. Litt sånn der jeg ser for meg på en fotballbane på Kompani Lauritzen at en dommer skal komme bort til meg og si ikke gjør det igjen. Så det jeg har holdt kjeft og bare smeller tilbake. Ja, men det kommentar. Ja, nei, du hadde ikke gjort det. Du hadde ikke det. Nei, kanskje ikke. Det blir ikke vist på TV. Men noe av det første på Kompani var i første episode liksom, den første dag, da vi skulle ta de der styrketestene hvor jeg strøk noe jævlig, så skulle vi ta noe pause mellom noen greier, og så bare sier Carina Dahl til Fenriken, den er grei, Fenriksen. Og da? Og han bare se på Carina Dahl på en måte som... For Carina Dahl hadde aldri sett på Kompani. Hadde ikke sett én episode av Kompani før hun kom inn. En smule urinert. Ja, det er det faktisk. Ja. Og det var bare... Det er ikke noe rom da. Nei. For å gjøre noe som helst. Det synes jeg faktisk var litt deilig. Jeg brydde meg null om kjeften. Ja. Men det som var gøy var at da vi var på premierefesten av Kompani, så gikk jo der ene sersjanten som var så jævla streng bort. For da hadde vi sett første episode og sa... Åja, du er morsom, du. Ja. Så til meg. Ja, hva mener du? Jeg trodde du bare gikk rundt og var livredd. Så sa jeg, nei, overhovedet ikke. Men jeg er veldig sånn, jeg slikker de opp etter ryggen. Ja. Jeg gjør akkurat som de sier, til enhver tid. Ja.
Og hadde veldig stor respekt for dem, men jeg var aldri redd dem. Og så gikk jeg jo rundt og kødda, liksom, ellers. Ja. Med sånn Chris, som du kjenner. Ja. Jeg har aldri sett noen reddere. Åh, han var livredd, ja. Redd? Ja. Altså, han skalv. Så kompanirekrutte spør om... Altså, han var så redd. Men jeg ser det for meg. Han var så redd. Og jeg kommer inn der, jeg husker en gang vi har fått tildelt rom og sånn. Ja. Hva er det for noe? Det ser ut som det har falt ned fra månen. Ja. Det føles sånn. Ja. Og han var bare så stresset. For det var jo også en som tok back-to-back. Han tok jo freder og så... Ja, vi har motsatt rute, vi. Ja. Ja. Jeg husker jeg snakket med Chris før jeg... Han var en nybakt far på den tidspunktet også. Ja, og han var veldig følsom inne på kompani som følge av det. Så vi hadde noen gode prater og sånn der. Og han er en nydelig mann. Om han er. Fantastisk fyr. Men det er det jeg liker med castingprosessen til spesielt kompani da. Der er det liksom sånn, noen som skal jobbe med seg selv, noen som skal dra opp stemningen, noen som skal være litt sånne der uremomenter. Så ja, du, Chris, hvem andre er bare sånn tvers gjennom gode fra din cast? Tete Lidbom. Tete, å fy faen. Didrik Soli Tangen. Ja. Ja, faen, begge Soli Tangen har vært med nå. Ja, Didrik og er et beist. Ja. Må jeg si, er en nydelig fyr. Så det er på en måte... Og Tete kjente jeg godt fra før da, bare så jeg har sagt. Ja. Men du, og det er jo den der... Du blir jo veldig knyttet der inne. Fordi det er så sykt, liksom. Det er veldig idioti å gå med på premisset, på en måte. Men jeg anbefaler deg å gjøre det. Ja, for det, men det er jo det som er med reality, for jeg kjente jo etter Forræder, da ble jeg litt mett. Ja. Og da får jeg liksom en cool down, og så blir man liksom reality-kåt igjen. Ja, for det, ja, det er rart med det, og det er... Det er en egen greie. Og det vokser i munnen min, jeg sier det. Ja. Men det er noe med den bobla som er veldig forlokkende. Ja, det er det. Det er det. Ja, ja. Og så har man liksom bare lyst til å prøve en til. Ja. Så blir det fort en til. Og tenk om jeg vinner, liksom. Ja. Eller sånn... Ja, ja, ja. Så, nei. Men det er ikke greit. Jeg kan ta deg handen da. Hvis jeg ser deg på farmen, så er jeg med dersom jeg får spørsmål om kompanien. Vice versa. Vet du, det er veldig gøy at, at jeg tar deg i hånda før jeg har hørt premissen. Det er tillit. Men det er fordi begge er lojale. Ja, ja. Der ble det 2-1, ja. Ja, nå må vi kanskje se litt match nå. Ja, det ble match nå, ja. Ja. Men de tar jo ikke inn... Nei. Georgia. Nei, men de tar jo ikke inn det her på... Nei, vi får se da. 2,5. Fordi det var det som skjedde i Skottland-kampen, var det ikke det? Norge ledet. Jo, det akkurat var sånn. Ja, ja. Det var sånn. Men da var det vel med en gol, var det ikke det? Nei. Hvordan var det? Nei, ja, Norge ledet 1-0 og tappte 2-1. Er det sånn det var? Ja, det er det jeg innbilder meg. Scott McTominay som skrudde på cella litt. Scotty lad. Ja. Fordi det kan man jo ta på tampen der nå. Nå er vi på overtid, men jeg tar 1-0 til. Ja, gjør det. Lett. Men jeg har noe aftermatch activities også. Ja. Jeg har jo egentlig blitt litt sånn fotball-lei. Ja. På grunnlag av... Sikkert fordi jeg har vært og sett så mye og jobbet så tett på det. Bare ferdig. Litt sånn... ja. Så nå er jeg mer United-interessert enn fotball-interessert. Det har egentlig alltid vært da. Mer United-interessert enn fotball-interessert. Ja. Men, og så har jeg ikke så mye tid lenger. Men den kan jeg være med på. Sånn som jeg tror at hverken du eller jeg, og nå kaster jeg det ut, så Norge gjorde det. Nei. Gud, falt meg inn. Enig. Gidder jeg ikke. Det er sånn, ok, privatlandskap mot Jordan. Nei, helt uavhengig. Det appellerer ikke til meg. Nei, null. Ja. Og hvis jeg er for eksempel hjemme alene, hvis damen min er ute og gjør et eller annet, eller sånn, så kan jeg, jeg så Chelsea-Liverpool i serieåpninga på TV. Mm. Men det er veldig sjeldent jeg ser Premier League-kamper nå, som ikke involverer United, da. Ja, ok. Wow, nei. Det er nære, vet du. Blåsa nå da, din Nyland, balle. Han er Georgia-treneren med jeans. Nei, det gikk bra. Det gikk bra. Men er det håp? Henge med nå. Har det noe å si? Nei, det har ikke det, vet du. Bare litt god selvfølelse. Det var viktig for husfreden. Men den er enig. Han trengte denne her. Det var... Apropos kom sønnen hans inn på nå. Er det en banner av... Mette Marit, var det det? Det var det. Det så som Mette Marit. Det gjorde det. Eller var det en dårlig karikatur? Nei, det så som Mette Marit.
Vi hadde en quiz ved halftime. Ja. En siste quiz. Oi, hun spent. Og nå det Wikipedia-quiz. Oi. Dette her tidligere United-profiler. Ja. Som du skal få årstall til i første omgang. Åh, det tøft. Deretter så får du den største klubben som de spilte for, ved siden av United åpenbart. Ok. Og hvis du ikke tar etter det, så kan du velge hvilket årstall du vil ha fra. Årstall er dårlig. Og hvis vi helt på siste, som secure ett poeng, ja. så snakker vi at jeg bare gir deg hele lappen. Så kan du prøve å ta det derfra. Ok. Så første spiller spilte for Manchester United fra 2001 til 2003. Mm. Spilte 51 kamper, skårte 7 mål. Høres umiddelbart ut som Veron. Det helt riktig. Ja, det? Det helt riktig. Ja, ja, ja. What the fuck? Ja, det høres som Veron. Ja, ja, ok. Ja, ja, ja. Ja, den jo lett. Ja, men nå henter du deg inn fra, fra fotballeksamen her. Juan Sebastian Veron, ja. Altså han nå skulle jo være the next the big thing, ja. Og kom jo fra Lazio der og jævla fet spiller. Men det funket jo ikke i det hele tatt. Nei. Han og Scholes, de gikk i hverandres bedd, og det var ikke bra. Men mektig imponerende retur der, det skal du ha. Ja, den tenkte jeg, trengte det. Og så har vi en ny spiller som har spilt i Manchester United fra 2002 til 2004. Spilte 63 kamper, skårte 10 mål. 2002 til 2004? Og bare for å legge til det her, det her vanskelig altså. Så det at han tar Sebastian Veron på første, den er kruttsterk. 2004. Hva sa du, han spilte 63 kamper, 10 mål. 10 mål. Ikke Forlan. Det er helt riktig. Er det det? Er det det? Hæ? Ja, dette er bra, nå er jeg god. Det her er ikke bare bra, det her er nå er jeg god til å være deg. Umenneskelig innsats. Aha, yes. Da er vi på siste da. Og han spilte fra 1999 til 2008 i United. 249 kamper og 6 mål. 99 til 2008? Yes. Jeg prøver å være litt i territoriet ditt. Ja, og så hadde antall kamper 249. Og antall mål 6. 99 til 2008. Må jo være forsvarsspiller da. Kan ikke snakke. 6 mål? 6 mål. 99. West Brown. Nei, det er det ikke. Det er ikke West Brown. Det er ikke West Brown. Nei, for han dro i 2010. Men da får du fra den andre største klubben han spilte i. Ja. Det er Arsenal fra 2008 til 2010. Silvestre. Mikael Silvestre. Ja, det er det. Satan jo, Martin, hæ? Ja, her hentet jeg meg inn. Voldsomt. For nå snakker vi 4-4-3 ja. Poeng. Ja, da vi oppe i gode 11 poeng på Wikipedia-quiz. Ja, den trengte jeg. Det var deilig. Men den der var fryktelig sært. Litt skuffende at jeg ikke tok Silvestre, faktisk. Men både og, da. Men greia er Silvestre at Silvestre er lett å glemme. Ja, for han ble egentlig ferdig for meg før 2008. Ja. Så, nei. Jeg synes bare det er kruttstert å ta Forlan, ja. Fordi ja. De statsa han leverer tyder ikke på at han har spiss. Nei. Men det, han skåret jo ikke i mål i United, stakkars. Han, ja, okay. Det var jo han bomma, og så var det en eller annen Champions League-kamp. United får straffe og leder sånn 3-4-0, ja. Og så er det sånn, nå får han ta den straffa, så bare han får det første målet, liksom. Så bommer han på den nå. Ja. Altså, det ville seg liksom ikke. Så den husker jeg godt. Veron var, den var klink. Ja, den tok du greit, så dette bygde selvtillit. Ja, det må jeg si. Men det var det, bryte litt ned, bygge opp. Litt samme som kompanieopplevelsen. Ja, ja. Det er akkurat som å være på kompani. Som å være her i dag. Pedagogisk, ja, se på meg som din Fenrik. Ja. Du er mye snillere også, og derfor det er godt å høre. Denne trengte jeg, det var deilig. Fantastisk, ja. Å faen, så deilig det var. Ja, faktisk det. Kan jeg komme med en brandfakkel? Du synes ikke popcorn er så godt. Du gjør ikke det? Nei. Da røyk den her nå. Da. Sånn, det her er egentlig brandfakkelspalten, men du har kommet med to gode. Ja. Jeg gjør egentlig sånn her.
Ja, skjønner. Mm. Ja. Og så sånn, og så der var det brannfakkel på, ja, på Jo Martin Henriksen. Og da var det fotballdrakter er blodharrig. Ja, fotball, voksne menn ja. Fotballdrakter er harrig. Inkludert de som spiller, sånn som Ryan Giggs i sluttåret. Ja, det, det er greit, de som er på banen, de må nesten ha det på. De skal få lov. Og så synes jeg det er søtt med barn i fotballdrakt. Ja. Men voksne folk trenger ikke gå med det. Og popcorn er ikke så godt. Nei. Nei. Det er ikke så godt faktisk. Fikk ganske mye hate forrige episode fordi vi spiste så lite popcorn. Ja, det er folk, folk synes det er provoserende. Fordi, det garanterer jeg deg, hvis du hadde hatt potetgull her, så hadde det gått mer. Men hør på det her nå. Ja. For nå, jeg vet at det her er sånn liksom studio, liksom profesjonelt. Ja. Men lyden av knasking av potetgull versus popcorn er ganske mye verre. Det, og den ser jeg. Og det er godt vurdert, liksom. Det er en god vurdering. Men popcorn, at det selger så mye på kino og sånn. Åh, elsker kinopopcorn. Det, det er helt nydelig. Det har ikke noe verdi for meg. Nei. Men har min brandfakkel en verdi for deg? Det er stort å se. For jeg, altså, nå begynner jeg begynner å gå litt tom, så gjerne send inn brandfakler, please. For nå, nå trenger jeg hjelp. Ja. Og mulig at denne blir snever igjen. Men vi skal inn på VM-territoriet. Ja. Og, nå er det jo et Marokko som har levert et sterkt VM. Ja. Min brandfakkel er at det første afrikanske landet som kommer til å vinne VM, det er Egypt. Hvorfor det? Sall. Jeg tror innvirkningen til Salla på nasjonal basis er så stor at du kommer til å se... Åh, ja. Så du tenker at om 30 år... Gi det til... VM, nå spørsmål om jeg treffer VM 2032. Kan det stemme? Ja. Jeg tror du... Skal jeg gjøre sånn? Har du bare ett lys? Nei, vi kan gjøre flere ting. Ok. Hvis jeg gjør sånn. Ja. Altså, vi... Jeg... Og du har en brandfakkel? Nei, nei, jeg tror bare du tar feil. Altså, ok. Det er... Nei, jeg klarer ikke å si at... jeg tror ikke vi kommer til å oppleve det. At et afrikansk land... Ikke vår levetid. Oi! Nei, jeg tror ikke. Selv så nærme med Marokko kom? Ja. One off. Wow. Så du tror liksom det nærmeste de kommer er den semien? Ja. Utover det så er alle andre ja. Kvarter? Ja. Det er jo desto mer brandfakkel. Ja, så derfor holder jeg på den. Ja, du kontra. Jeg tror, og da vil jeg si dessverre, ja. Hva du har sagt, det tror jeg ikke funker. Nei. Nei. De er ikke, det er en helt annen infrastruktur, økonomi, fasiliteter, alt. For ikke å glemme at veldig mange har dobbelt statsborgerskap. Nettopp. Så, nei, det, men hvor mange har dobbelt egyptisk statsborgerskap? Det er ikke så mange. Dobbelt egyptisk statsborgerskap? Det er ikke mange. Jeg tar ikke mange på sånne fot. Nei. Gjør du? Nei. Nei, jeg tar ikke en. Nei, nei, ikke heller. Så jeg tror du har feil, min venn. Det var egentlig bare det... Det er lov å si. Ja. Det er lov å si. Ja. Og on that note, så tenker jeg at vi tar turen ut her. Vi skal ikke se bortifra at det er mulig å se denne mannen tilbake igjen. Det var veldig hyggelig. Bare å invitere meg, jeg kommer det. Du er jo United-mann, så kanskje man må se tilbake igjen når United kommer til en semifinale i Champions League eller noe i år. Da snakkes vi om... 8 måneder. En gang før jeg dør. Ja. Det blir nok ikke med det første. Nei. Men du holder det vel gående? Jeg holder det. Forhåpentligvis holder jeg det gående. Og du har jo heis og sånn. Jeg har det. Ja, så kan jeg komme rullatoren min? Det kan du. Du kan det. Null stress. Ja, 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 jeg kommer det. Ja. Jeg kommer det. Det er helt mye. Jeg kommer inn i runkebula din når, jeg, når du minst aner det. Skål for det. Skål for det. Så for dere, kom dere inn på Spotify. Gi tommler opp og kos dere der. Og så ses vi til neste episode. Hold lakene rent, og så må dere følge med på alt Jo Martin gjør fremover. Sportsklubben, Instagram-profilen hans, Twitteren, selv om at den er litt sånn lunken, og ikke minst Freder. Så ses vi. Hei da.